Tusen takk til Diva and the Doctor. De skal vi få høre mer fra og om senere i dag. Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Psoriasis og Eksemforbundets konferanse Huden og syken. Mitt navn Mari Øvergaard, og jeg generalsekretær i Psoriasis og Eksemforbundet. Det så hyggelig å se så mange mennesker her i dag, og til alle dere som følger med hjemme på streamingen, hjertelig velkommen til dere også. At hudsykdom og psykisk helse hører sammen, det har pasientene visst, kjent på og gitt uttrykk for i lang tid. Men etter hvert så har det også kommet mye forskning som tydeliggjør denne sammenhengen. Vi har et veldig spennende og tettpakket program i dag med fantastiske forelesere. Vi skal få høre om noe av denne forskningen. Vi skal få høre om aspekter ved å leve med en hudsykdom som kan gjøre det krevende, som for eksempel fatigue og smerte. Og ikke minst så har vi noen flotte og veldig modige folk som skal fortelle og dele sine historier om hvordan det er å leve med en kronisk hudsykdom. Vi gleder oss veldig til å høre, og vi håper at alle får en lærerik og flott dag her med oss i dag. For å lede oss gjennom dagen så har vi fått med oss lege og forfatter Kaveh Rashidi, så da tror jeg at jeg bare overlater ordet og stafettpinnen til deg. Velkommen igjen. Takk.
Ja, velkommen. Utrolig hyggelig å se at det så mange som på en lørdag har brukt fridagen sin, altså det mest verdifulle vi har, oppmerksomheten, tiden, til å være her og høre om huden og om psyken. Og det jo det som skal være tema i dag, men før vi setter i gang, så må vi ha litt praktisk informasjon. Hvis noen skulle se her i løpet av dagen, brannalarmen går eller noe, så det nødutgangene tilbake der dere kom fra. Så det bare rett ut igjen fra hovedinngangen, og så møtes man på en stor plass som rett utenfor konserthuset. Toaletter finner dere ute i foyeren, og i pausene så det fint om dere bruker tiden hos utstillerne, sånn at de også får snakket med dere, og sånn at dere får se hva de har å tilby. Som Mari sa, så det veldig mye moro vi skal ha i dag, men det ganske alvorlige temaer også. Det jo snakk om huden og psyken, og da skal vi innom smerte, vi skal innom fatig, stress, og ting som egentlig ganske tyngende på folks hverdag. Så derfor så tenkte jeg at vi skulle prøve å starte litt i motsatt ende, da, og se litt på det positive ved huden. Og noe av det mest positive huden kan bidra med, det handler jo nettopp om denne koblingen som huden har til hjernen. For det en ganske enkel måte vi kan få utløst en del glede. Så hva glede da, i biologisk forstand? Jo, oksytocin, dopamin, serotonin, disse stoffene i hodet vårt. Og det ved berøring, enkelt og greit. Huden vår, det en enkel måte å få kontakt med hjernen, og få hjernen til å få det litt bedre. Dette var en gruppe britiske forskere som synes var ganske interessant, så de hadde lyst til å se litt nærmere på hva det egentlig som den optimale måten å ha hudkontakt på mellom to fremmede for å få så mye som mulig glede som mulig. Og det tenkte jeg at vi skulle eksperimentere her i dag. Og jeg snakker ikke om noen samleier eller noe den gata der. For det de lurte på var hva den optimale klemmen, altså hvordan kan man klemme noen for å få mest mulig lykke og glede. Så vi tok en haug med forsøkspersoner, ga dem øyebind og neseklype, for ingenting annet skulle bety noe. De skulle ikke dømme klemmen ut fra personens utseende, eller lukt, eller noe som helst annet, eller relasjonen. Det skulle bare være selve klemmen som betydde noe. Og så satte de dem opp igjen og igjen og igjen til å klemme på ulikt vis. De skulle klemme sånn og sånn, og 1 sekund, 5 sekunder, 10 sekunder, halvt minutt. Så se hva den perfekte, optimale klemmen. Og det de kom frem til var at hvordan du har kroppskontakt betyr ikke så mye. Berøringen i seg selv utløser positive signaler hos de aller, aller fleste, og en 5 sekunders klem, det var det helt optimale. Mer enn det, så dabbet det av og ble litt mer urolighet i mennesker. Mindre, så fikk du ikke ut det potensialet. Så jeg tenkte vi skulle prøve på dette. Hvis alle sammen reiser seg opp, og med mindre du syk eller forkjølet eller noe i den gata der, så finner du en sidemann eller sidekvinne, og så skal jeg telle 5 sekunder, så skal dere få lov til å få den perfekte vitenskapelige klemmen. Vent, nå det mange ivrige her, dere kan vente, jeg har ikke begynt å telle henne. Ok, klar, ferdig og klem. Og der vi på 5 sekunders klem. Bare å slå seg ned igjen. Det kjempebra, det kan bare sette dere ned igjen, godt gjennomført. Jeg føler vi fikk bekreftet. For de aller fleste, med mindre man har litt stramme intimsoner, så tror jeg vi fikk bekreftet at det ble litt bedre stemning i salen. Og så håper jeg de der hjemme som ser på streamen også har noen å klemme. Da. Og en lite stykke informasjon til, og det nettopp det at det mange der hjemme som ser på en stream av det vi snakker om. Og kameraene i salen, de plassert bak der. Så hvis dere skal inn og ut i løpet av foredraget, så det ikke noe problem. Men ikke noen lengre opphold i midtgangen her, fordi da blir dere senterpunktet for de som sitter hjemme og ser på. Ok, vi får sette i gang med dagens første bidrag da. Og vanligvis så det jo sånn at man sparer det beste til slutt, men dagens program såpass bra at vi bare går rett på med Virkola-bidraget. Og det hudlege og professor på Rikshospitalet som har skrevet den populær vitenskapelige boken «Huden guden», som jo var en helt nødvendig bok etter at «Gleden med skjeden» og «Sjarmen med tarmen» og min egen manus om anus hadde kommet ut. Han skal fortelle oss litt om hvordan huden påvirker hjernen, men også hvordan hjernen påvirker huden. Og at disse to organene egentlig veldig mye tettere koblet sammen enn man skulle tro, ikke bare emosjonelt, men også biologisk. Vær så god, Jon Anders Halvorsen. Ja, tusen takk for en fin introduksjon. Det veldig hyggelig å være her og snakke om noe som jeg har vært interessert i lenge. Det jo alltid hyggelig å bli introdusert som professor, men det stemmer da ikke, så
det kom aldri dit, men men jeg har jobbet lenge med både pasienter med hudsykdommer og også forskning som relatert til dette temaet. Så jeg skal si litt innledende om denne sammenhengen mellom huden og hjernen, og hudsykdommer og psykiske plager. Vi startet med et musikkinnslag, og det jo et eksempel på hvordan vi selv opplever at dette med følelser og huden henger sammen. Hvis vi på en konsert, så hører vi en låt eller en melodi eller en stemme som vi kanskje har hukommelse om eller gode minner fra, så kjenner vi kanskje på underarmene at det fryser lett på underarmene, og huden blir litt nuppete. Altså det følelsene våre, emosjonene våre som gjør noe med huden. Og da det de bittesmå musklene i huden, musculus erector pili, som trekker seg sammen, og vi får disse små nuppene på huden som gåsehud. Eller vi har også erfart at vi skal holde en tale, for eksempel, og så rødmer vi, og da det jo blodårene i huden som åpner seg opp, og blodet strømmer til huden, og vi får en rødfarge i huden. Eller vi begynner å svette på hendene, eller svette under armene, hvis vi i stresset situasjon, og da det jo huden består av opp til 5 millioner små svettekjertler, som alle har en forbindelse, med en nervetråd som går til hjernen, og da aktiveres dette her, og vi kjenner svette og, i huden og blir varme. Så huden og hjernen henger jo veldig sammen. Eller hvis du for eksempel en tenåring som skal på en fest, og så akkurat timene før du skal dit, så kommer den kvisa midt i panna, da det nervene som kanskje har gjort at tallkjertelen har blitt ekstra aktiv, og kvisa har blitt tydelig. Ja, så jeg skal prøve å si litt hvordan dette her skjer, og hvordan hjernen kan påvirke huden og huden hjernen. Da skal jeg trykke på den første knappen, for da skal vi se litt grann først på hvordan huden er bygd opp. Skal vi se, jeg tror det er den, eller er det den? Det første slide, ja, og da går vi til videre til dette og dette. Jeg skal ikke bruke veldig lang tid på det her, men de illustrerer et viktig ting. Her ser vi et tversnitt gjennom huden, og det øverste laget, altså overhuden. Og så er det under der så ligger svettekjertlene og hårsekkene. Og så ser dere på det bildet til høyre der, at der går det, det piler på noen små tråder som går utover og oppover, og det nervetrådene som går helt ytterst i huden og forbi det som kalles basalmembranen, som egentlig skille mellom den blodrike delen av huden og den som uten blodtilførsel, for den fornyes hele tiden. Så dette illustrerer jo at nervene går helt ytterst i huden og et veldig viktig sensorisk organ, selvfølgelig. Og hudens oppgave jo særlig det å beskytte kroppen, og da spiller nervene en rolle, og immunsystemet som i huden en rolle. Så de har noe felles, hjernen og huden. Og noe av grunnen til at de har noe felles, det at de har en felles barndom, for å si det på den måten. Altså, i det tidlige fosterlivet, så dannes huden og hjernen fra de samme cellene. Altså, hvor kommer huden fra? Altså, dette skjer, det jo et mirakel, dette skjer i løpet av 8-9 måneder, fra den befruktede cella til det nyfødte barnet. Så det som skjer, jeg skal prøve å forklare litt hvordan det har seg at hjernen og huden henger så sammen sånn utviklingsmessig. Det befruktede egget blir til en celleklump i løpet av noen få dager og uker. Og så blir den celleklumpen til en plate, og den plata består av 3 hoveddeler. Og det jeg prøvde å illustrere der, den plate som består av 3 hoveddeler, 3 lag. Det ytterste laget kalles ektoderm, og det det som skal bli til huden. Og så er det midterste laget som kalles mesoderm, og det skal fortelle, eller det skal bli til hudens form, så det blir til muskler og knokler. Og det nederste, som etter hvert skal bli det innerste laget, det blir til alt som inni kroppen, eller det meste av det som inni kroppen, sånn som tarmen, hjerte og lungene. Så etter hvert så blir det sånn at denne plata bøyer seg rundt og blir til et rør, og det som øverst, det blir utsida av dette lange røret, og det det som skal bli til huden.
Og det som ligger da på utsiden av dette tidlige fosteret, så skal det bli også noe hjerne ut av huden. Og hvordan skjer dette her? Da prøver du å illustrere det, at det blir en liten dal, en liten rift i denne, dette røret. Skal se om jeg kan peke. Ja. Der går det i stand å peke, ja. Så blir det en liten nedsenkning der i den huden. Og så faller den nedover som en liten dal, som går på langs av dette tidlige fosteret. Og så etter hvert så vokser disse dalsidene sammen, og det dannes et eget rør, så det er en nedsenkning av huden, som blir til hjernen og ryggmargen. Så på den måten så stammer altså huden og sentralnervesystemet fra de samme områdene i den tidlige fosteret, og da har de noen fellestrekk, både funksjonelt og anatomisk, som jeg tror gjør at huden og hjernen henger så tett sammen. Så er det hvordan dette kan skje. Og fra mitt perspektiv som en lege og hudlege, så tenker man at man har huden, og man har hjernen, og hvordan kan det ha seg at huden påvirker hjernen? Og det er sikkert for vi skal høre mer om senere i dag, men ved mange hudsykdommer så er det en betennelse, en inflammasjon i huden. Og hva er det for noe? Det er en aktivering av immunsystemet. Hvite blodceller, immunceller, strømmer til huden. Den blir rød. Det er masse signalstoffer som strømmer mellom cellene. Og det som da kan skje, særlig hvis store deler av huden er affisert, det er at disse signalstoffene fra betennelsen i huden strømmer over i blodet, og da påvirker de hjernen, og det blir en slags lett betennelse og aktivering av hjernen som kan gi angst og depresjon. Så huden, betennelse i huden kan påvirke hjernen på den måten. En annen måte som det kan skje er at hudsykdommer de fører til ofte kløe i huden, eller smerte. Og det å gå med en kløende tilstand i huden, time etter time, dag etter dag, uke etter uke, det er slitsomt, og hjernen og sentralnervesystemet blir sliten av dette her, og det gir oss problemer, og man blir kanskje fatig, som er nevnt, depresjon, angst. Det kan være en medvirkende årsak. Andre måter som det kan skje på er jo at det kan komme sykdommer i huden som ikke gir noe særlig kløe eller smerte. Vi kan nevne for eksempel vitiligo, som er et pigmenttap i huden, eller alopecia areata, der man mister hår, men det gir ikke noe smerte i huden i vesentlig grad. Men det er klart, hvis man er 15 år og plutselig mister håret, da er det veldig stressende. Så rett og slett det at huden begynner å se annerledes ut, gjør at vi blir, det er en påkjenning i seg selv, og det påvirker sentralnervesystemet. Så kan man også, det er noen positive ting som kan skje, for eksempel hvis man ligger i sola, og man får UV-stråler mot huden, så dannes det endorfiner i huden. Og disse endorfinene, altså morfinlignende stoffer, de strømmer over i blodet og kan påvirke hjernen. Og det er noe av grunnen til at mange av oss opplever det veldig behagelig å ligge og sole seg. Og det er også noen som nesten er avhengig av å være i sola, og det opplever av og til som hudlege at det kommer noen til meg som sier at de går i solarium, men de klarer ikke å la være, for det er så avslappende og behagelig å gjøre det. Så at det som skjer i huden påvirker hjernen. Og en siste eksempel kan være at medisiner som vi tar mot hudsykdommer, spesielt en gruppe medisiner som kalles retinoider, som er neotigason eller isotretinoin, er stoffer som også kan påvirke hjernen. Så behandling av hudsykdommer kan også påvirke det psykiske og hjernen vår. Så er det hvordan hjernen kan påvirke huden. Og da er det dette med stress og påkjenninger. Altså hvis vi kommer i en stressende situasjon, eller skjer en veldig ubehagelig situasjon i livet. Vi kan tenke på at hvis vi har dårlig økonomi, dødsfall i nær familie, mister jobben, stressende ting som skjer, så aktiveres stresshormoner og stressnerver i kroppen, og dette kan gi betennelse og forverring av hudsykdommer. Og så er det noe som heter nevrogen inflammasjon, og det er litt vanskelig å forstå, men det er det at når for eksempel kløenerver eller smertenerver i huden aktiveres,
så danner det i seg selv en aktivering av immunsystemet. Så det at man klør mye kan i seg selv gjøre at ting blir verre. For da strømmer det immunceller til huden, og det blir mer rødt, og mer flassing, og mer kløe. Så det en vond sirkel. Og så det det at hjernen kan misforstå eller mistolke hva som skjer i huden. Eller det kan være ting med følelsene våre, tankene våre, som gjør at det skader huden. Et veldig greit eksempel kan være hvis man veldig redd for at man har bakterier i huden, og da vasker man hendene dagen lang, og til slutt så blir jo da huden ødelagt, barrieren blir skadet, og man får et eksem i huden. Det ikke for at man har noe sykdom i huden i utgangspunktet, men fordi at man har en at hjernen tror at det må gjøres noe med huden, sånn at det må bli syk til slutt. Og noen ganger så kan også hjernen tenke at det noen ting i huden som må plukkes vekk. Man plukker seg, tar vekk ting fra huden, mens at det noe som man egentlig har, en tanke som man har i hjernen, og egentlig ikke det noe galt med huden, men likevel så har man denne sterke behovet for å plukke vekk og renske huden. Ja, så det spørsmål til slutt. Behandling av dette. Fordi at vi kommer i dag til å snakke om og tenke på hvordan huden og hjernen og nervesystemet og det psykiske henger sammen, men hva slags praktiske konsekvenser kan dette få, og hvordan skal vi gjøre det sånn at dette, at dette går mye bedre. Og jeg har ikke noe fullstendig liste å komme med der, men det som går an å si noe om, det at selvfølgelig det å behandle en hudsykdom vil gjøre at det psykiske blir bedre. Altså hvis man demper inflammasjon i huden, smører på kortisonkremer, gir tabletter som demper immunsystemet, så vil den tingen, det i huden som påvirker hjernen, dempes, og man vil få det bedre, selvfølgelig. Det å vite noe om sin sykdom, og ha kunnskap om en sykdom, det vil for mange gjøre at man har mindre påkjenninger knyttet til å ha den sykdommen. Man blir mindre stresset, man har mindre bekymringer. Hvis man har kunnskap om hva som kanskje kan være noe av årsaken til at man har et eksem eller psoriasis, så kan man lettere akseptere det, og man kan senke skuldrene, og det vil påvirke huden, eller det kan påvirke huden også positivt, det at man ikke har så mye stress knyttet til å ha en sykdom. Så det med informasjon og kunnskap om hudsykdommen kan påvirke huden også. Og så det selvfølgelig mulig da også å jobbe med det rent psykiske, med samtaler. Kanskje det ting som man har opplevd som skal bearbeides. Kanskje det ting i hverdagen som må bearbeides. Eller det kan også være medisiner som påvirker det psykiske, antidepressiva for eksempel, kan noen gang være en del av behandlingen ved hudsykdommer nettopp for å dempe stresset og påkjenningene, og det kan også virke positivt ved hudsykdommer. Så jeg tror at denne konferansen vil være med på å gjøre at man tenker mer på dette med sammenhengen mellom hud og det psykiske, og vil gjøre at man har en større aksept for en sånn sammenheng. Men jeg tror nok at det noe i både hos behandlere og hos pasienter og i den befolkningen som gjør at dette det litt vondt å ta tak i noen ganger. Det dette med at man sier at det et skille mellom det psykiske og det somatiske eller det kroppslige. Men det krefter i oss som nok vil at dette skillet også skal være der, og det må vi prøve å bekjempe og jobbe mot. Og noe av årsaken til at dette litt skummelt å gå inn i, det nok at psykiske sykdommer er skambelagt. Det litt sånn at hvis man blir psykisk syk, så har man på en måte assosieres det lettere med at man liksom har litt skyld i det selv. Men hvis man blir syk i kroppen, i huden, så det liksom litt mer tilfeldig. Og det ikke alltid det sant, selvfølgelig. Men det fordommer knyttet til psykisk sykdom som gjør at dette samspillet mellom huden og de psykiske sykdommene kan være utfordrende å håndtere. Og det tror jeg ligger i kulturen vår, i tankemåten vår,
som knyttet til psykisk sykdom. Så jeg tror det det siste jeg har lyst til å si. Jeg tror tiden min stort sett ferdig med å gå ut, så da vil jeg takke for oppmerksomheten. Tusen takk. Noen blomster til deg, så tenkte jeg bare, før vi lar deg forlate scenen, og bare spørre, hvordan det med deg når du møter pasienter? Da? Dette her med, du en hudlege, kan du ta opp syken, eller kan pasientene ta det opp? Hvor vanlig det? Hvem tar det opp i så fall? Ja, jeg vil si at det tas opp, jeg ser jo kanskje 10 eller 20 pasienter hver dag, det tas opp hver eneste dag i min hverdag. Og jeg tror det like ofte at jeg tar det opp som et tema, som at pasienten tar det opp. Så det bringes ofte fram, men jeg tror nok ofte konklusjonen som kanskje både som vi i felles kommer fram til, det er at det psykiske og påkjenninger, det er en forverrende faktor ved mange hudsykdommer, men det er ikke årsaken. Det er sjelden det er årsaken, det er sjelden man kan behandle det psykiske, og så har man kvitt hudproblemet. Men at det er en av flere viktige medvirkende årsaker til at man har mer plage med huden enn man kanskje kunne hatt, for eksempel med kløe, med utslett, smerter i huden, det spiller nok en rolle for mange. Og så er det nok ganske individuelt. Hos noen så spiller det ingen rolle, og hos andre kan det ha større betydning. Mm. Tusen takk, Anders. Mm. Ja, og en ting som så å si alltid til stede hos livet til mennesker med kroniske hudlidelser, det jo stress av en eller annen sort. Enten det fordi man må fra behandler til behandler for å få riktig type medisiner, eller det stress av selvbildet som kan skades av en hudlidelse, eller bare stresset av det stigma det da, å ha en kronisk lidelse, å være en pasient som i seg selv ikke noe gøy for de fleste. Og så vet vi også at stress det noe som forkorter livet vårt, det noe som reduserer livskvaliteten, det noe som i seg selv øker risikoen for andre, både fysiske og psykiske lidelser. Så en sånn kjerne i god helse jo å ikke ha alt for mye av det negative stresset i kroppen. Og nettopp derfor så burde jo hudpasienter egentlig være eksperter og ha opptrening i stressmestring. Og det tar meg til den neste foredragsholderen vår, for hun nettopp ekspert på det, på stressmestring, og hun hjelper mennesker med å finne en måte å håndtere stresset på og leve på, sånn at man stresset på en ikke-sykdomsfremkallende måte. Hun kanskje best kjent som samtalelegen på sosiale medier, lege i spesialisering i psykiatri i utgangspunktet. Og jeg gleder meg veldig til å høre hva vi kan gjøre for å få litt mer senka skuldre, kanskje. Vær så god, Tonje Orr. Yes, tusen takk for introduksjonen, og tusen takk for at jeg har fått lov til å komme hit. Stressmestring noe jeg veldig opptatt av. Og dette med verdibasert selvledelse noe vi også kommer til å snakke litt mer om i løpet av denne tiden vi har sammen nå. Tonje Orr heter jeg, 37 år, tobarnsmamma og jobber som lege. Jobbet en gang på DPS og har jobbet en stund på angstavdelingen på Modum Bad. Nå jobber jeg som samtalelegen og har en egen samtalepraksis, hvor det mye stressmestring og verdibasert selvledelse på agendaen. Og som Kaveh sier, dette med stress, det viktig, fordi det medvirkende eller utløsende faktor til en rekke både fysiske, men også psykiske sykdommer. Så det jeg opptatt av at vi skal ta på alvor, for hvis vi tar det litt mer på alvor, så kan vi ligge et skritt foran, og derfor har vi muligheten til å redusere sykdom og plager. Med på den tanken? Fint. Noen som kjenner på stress i hverdagen sin? Yes! Ja. Noen som kjenner at stress aktiverer hudsykdommen, eller forverrer hudsykdommen? Yes, ikke sant? Stress på en måte en super egenskap som vi har med oss fra begynnelsen av tidene, og det handler om at stressresponset det responset som gjør at vi overlever. Og det ønsker vi jo. Stressresponset også det som gjør at vi kan prestere og levere når vi trenger det.
Mitt stressrespons definitivt aktivert nå. Det kjenner jeg veldig godt. Hjertet banker. Og jeg blir fort tørr i munnen, så kanskje jeg må ha litt vann etter hvert. Men det handler om at nå gjør jeg noe viktig. Jeg gjør noe som betydningsfullt for meg. Jeg gjør meg også litt sårbar når jeg står foran dere, fordi det gjør jo at dere får muligheten til å gjøre dere opp noen meninger om meg. Kanskje dere vil vurdere meg litt. Hvordan var hun egentlig? Eller, nei, det gir ikke helt mening. Eller, hun er sånn og sånn, ikke sant? Og sånne tanker kan komme. Jeg pleier alltid å angre litt på at jeg sier ja til foredrag. Og det gjorde jeg også spesielt i går, og litt på vei inn til Oslo. Men igjen, dette handler også noe om at ja, men jeg må spille på lag med kroppen min, og at stresset kommer nå, det helt greit, for da kan jeg også levere og prestere. Formålet dette, at vi skal øke livslengden, men også at vi skal øke livskvaliteten. Og det noe denne damen utlyser og viser, så det nettopp livskvalitet. Kanskje hun på vei til forsamlingen for psoriasis- og eksemforbundet om noen år, ikke vet jeg, men hun har en eller annen glød. For livet handler ikke bare om at vi skal holde oss friske så vi kan leve lenge, det handler også om at vi skal få lov til å øke livskvaliteten vår. Jeg har jo studert medisin, og så har jeg jobbet en del innenfor psykisk helse, og jeg synes den kombinasjonen utrolig spennende. Og det å forstå litt mer av sammenhengen mellom fysisk og psykisk helse. Det har allerede blitt nevnt at det ganske komplisert, og det jo ting som enda ikke kartlagt, men at vi komplekse vesener, det det ingenting tvil om. Hvis vi ser på nervesystemet vårt, så kan det på en måte indeles i to. Først så har vi den selvstyrte delen, altså der hvor jeg styrer bevegelsene mine og så videre, det som jeg har kontroll over. Og så har vi det autonome, eller det som kjører helt av seg selv, altså den delen av nervesystemet som vi ikke kan kontrollere i like stor grad. Og den delen kan indeles i det parasympatiske og det sympatiske stressmoduset. Parasympatikus kjennetegnes ved hvile, kjennetegnes ved fordøyelsen i modus og i hovedfokus. Vi kan ta opp de næringsstoffene som vi spiser. Kroppen restitueres og repareres. Og som dere ser, batteriene lades. Så det en veldig viktig del. Og man kan tenke at søvnen jo en enorm arena for å hvile, men vi trenger sannsynligvis også mer enn bare nok søvn. Så har vi sympatikus, stressresponset vårt. Det en superkraft, men det kan også bli en negativ og uhensiktsmessig faktor dersom det blir for mye av det, og vi ikke har evnen til å lade i mellomtiden. Vi som mennesker, vi trenger en god balanse her. Og hvis dere husker innledningsbildet mitt, så var det en kvinne som balanserer på noen steiner. Hvis vi tar det bildet videre til en linedanser, så kan vi se oss for at en linedanser jo ekspert i å holde balansen. Og hva det hun gjør? Nei, hun står aldri helt stille. Hun regulerer hele tiden. Hun justerer og regulerer hele tiden kroppen i forhold til posisjonen og lina. Og sånn det med stressmestring i hverdagen vår også. Det ikke sånn at du kan jobbe med det et halvt år, og så har du stressfritt liv resten av livet. Nei, det ferskvare. Vi må hele tiden regulere og justere, fordi livet skjer og drar oss noen ganger ut av komfortzonen. Komfortzonen har allerede blitt nevnt, og jeg synes stressresponset vårt et godt eksempel på det å være utenfor komfortzonen. Jeg hadde tenkt å ha en liten øvelse for å aktivere stressresponset, men jeg tror Kave egentlig gjorde det innledningsvis med å be hverandre klemme hverandre. Jeg vet ikke om noen kjente på at «Oi, dette ble ubehagelig komfortabel, skal jeg klemme?» Kanskje noen fikk litt høyere puls, var det noen som kjente på det? Det var jeg ikke forberedt på. Ja, det var det. Ikke sant? Og sånn det. Når vi gjør noe uttrykt eller usikkert, eller ting kommer liksom plumpende ned i fanget, så blir vi usikre. For det noe denne kvinnen, til min høyre, deres venstre, viser? Jo, hun trygg. Hun avslappet, hun rolig, hun til og med så trygg at du kan lukke øynene. Og her det fordøyelse, restitusjon, og kroppen lader og batteriene fylles. Mens kvinnen ved siden av, hun ikke like avslappet. Enten løper hun fra noe, hun i overlevelsesmodus, eller så løper hun mot noe, hun skal prestere og levere, og her forbrukes ressurser. Så vi trenger en god balanse mellom disse to. Og komfortzonen.
I komfortzonen kan vi tenke at kvinnen som slapper av i, og kvinnen som utenfor komfortzonen, det hun som aktivert. Og vi trenger en god balanse i hverdagen vår mellom å være i komfortzonen og ut. For hvis vi bare i komfortzonen hele tiden, så kan livet bli litt tamt noen ganger, kanskje litt ensomt, kanskje litt lite innholdsrikt. Selv om det kan være skummelt å gå utenfor komfortzonen, så det jo også gjerne der vi opplever vekst og utvikling. Så vi trenger begge deler. Stress en sånn fin definisjon, som jeg tenker viktig å huske på at det normalt. Det har en funksjon. Det kroppens automatiske og naturlige respons på belastning for å mobilisere ressurser, øke blodsukkeret, fordele blod til muskulatur som trengs for å kjempe og løpe eller bare levere. Og så handler det om å bringe kroppen tilbake i balanse. Det handler om å bringe kroppen tilbake i trygghet. Så det derfor vi har stressresponset vårt. Det har allerede vært nevnt noen triggere av stressresponset vårt. På vanlige sykehus i Norge så ser vi jo gjerne at det enten ulykker, kvestelser og skader og blødninger som aktiverer stressresponset, og så ser vi gjerne også at virus, bakterier og så videre aktiverer stressresponset vårt. Men her har vi fokus på de mentale stresstriggerne. Og de kan vi indele i ytre stresstriggere og indre stresstriggere. De ytre. Det kan være så veldig mye, men jeg har jo ønsket å legge litt ekstra fokus på noe dere kanskje kjenner dere litt ekstra igjen i. Dette med å gå rundt med smerter, det å ha konstant eller vedvarende kløe, det å ha en synlig sykdom, eller bare det å være syk, kanskje det å ha sykefravær eller ikke være en del av arbeidslivet, det å ha vanskelige relasjoner, det å ha et dårlig arbeidsmiljø, det å leve i en pandemi. Oi, se her, nå får jeg en beskjed. Skal vi se. Ned. Skal vi se. Gikk det bra? Tommel opp, flott. Alt dette ytre stressfaktorer. Det gjør noe med oss. Det påvirker oss, og det mange faktorer vi ikke kan bli kvitt. Sånn som det å bli forelder. Man ønsker jo ikke å bli kvitt barna sine, selv om det kan være veldig stressende til tider. Men det noe med å øve på hvordan vi forholder oss til disse ytre faktorene. Og så har vi de indre stressfaktorene. Skam, det å ha lav selvfølelse, det å kjenne på ensomhet. Ensomhet kan ses på som en slags kronisk stresstilstand. Noen har sett og regnet på det og mener at det kan regnes som like skadelig som det å røyke. Det å gruble mye. Gruble pleier vi å si at det handler om å tenke mye på ting som har vært, altså ting som tilhører fortiden. Eller det å bekymre seg mye handler jo gjerne om mye tankekjør om det som kommer. Bekymre seg for fremtiden, tankekjør, indre uro, det å ha perfeksjonistiske tendenser, det å ha lav selvtillit, og så videre. Alt dette kan aktivere stressresponset vårt. Og på samme måte som det mange ytre faktorer vi ikke kan bli kvitt, så det jo ikke sånn at vi kan slutte å tenke, eller slutte å føle, for det det vi kaller sånne dødmannsmål. Det skjer når vi dør. Men vi må jobbe med hvordan forholder vi oss bedre til disse tankene og til disse følelsene. Og det skal vi bruke litt av siste delen av tiden på, men først har jeg bare lyst til å vise dette bildet, for det noe med å bli oppmerksom på når jeg stresset. Og hva skjer i kroppen min da, som jeg har nevnt? Det å stå foran her, det en stressreaksjon for meg. Jeg har bevisst valgt å ha på en tynn bluse, for jeg vet at varmeproduksjonen min øker. Jeg liker å ha litt vann i nærheten, fordi når jeg i stressrespons, så fordøyelsesresponset skrudd ned, sånn at munnen blir tørrere. Det å kjenne til hva dine stresssymptomer, og da kan vi snakke om rent fysisk, vi kan snakke om mentalt og emosjonelt, og vi kan snakke om adferd. Hva slags adferd utviser jeg når belastningene blir for store, eller når hverdagen blir for krevende? For dette slags røde flagg som vi må være litt oppmerksomme på. Ok, her må jeg begynne å gjøre noen justeringer. Her, nå jeg på vei i litt ubalanse. Og igjen, dette ferskvare, noe vi må jobbe med hele tiden. Så det å være bevisst disse stressfaktorene, og hva som stresser deg, for det kan også være veldig individuelt, hva som aktiverer stressresponset hos oss, og hvordan det påvirker kroppen vår, kan også være veldig individuelt. Men husk på dette som røde flagg.
som med på sånne tegn på at ok, Tonje, nå må du jobbe litt med balansen. Trenger du kanskje en liten pause eller hvile eller en tur i skogen? Eller trenger du å treffe noen gode venner og så videre? Så hva kan vi gjøre? Hva kan vi gjøre for å styrke stressmotstanden? Altså at vi blir mer robuste og reagerer mindre på stressende situasjoner? Nok søvn, næringsrik mat, regelmessig bevegelse, gode relasjoner, og det jeg kaller positiv egentid. En arena hvor man ikke skal ha så veldig mange roller. Og jeg kunne brukt 5 timer på å snakke om hvert av disse, eller alle disse emnene, men det skal jeg ikke. Men jeg har lyst til å peke ut den pilaren som størst på bildet her, og det jo disse to jentene som klemmer hverandre. For hva det vi trenger aller mest? Og som faktisk trumfer det å spise sunt og trene, jo det disse gode relasjonene. For vi trenger trygghet, vi trenger tilhørighet, og det kjenner vi på i gode relasjoner, så det viktig å ta med seg. Noen mentale verktøy. Og som en snekker har mange verktøy i verktøykassa si, så det sånn at vi skal ikke bruke alle på en gang nødvendigvis, men vi må bruke de når det trengs. 3 viktige ord som jeg håper dere tar med dere herfra i dag. Nummer 1, registrere. Det kanskje mange gode på allerede, eller så snakker jeg med mange som på en måte, oi, det å bli bevisst hvor mye negativt tankefokus jeg egentlig har vært veldig nyttig. For hvis man ikke det bevisst, så det også vanskelig å gjøre noe med det. Så det å registrere, og det kan gjerne da være at nå har jeg mye negative tanker, eller at nå har jeg mye ubehagelige følelser, eller registrere at dette en krevende og vanskelig situasjon, det første skritt. Han som grunnla Modum Bad, han sa det at det du bevisst kan du gjøre noe med, det du ikke bevisst kan gjøre noe med deg. Så registrering, første skritt. Hvem gode her på å registrere at det skjer noe i kroppen? Ja, ikke sant? Kjempefint. Det mange som kjenner på det. Så det noen som kanskje ikke så klar over hva det som skjer på innsida, annet enn at kanskje det bare ubehagelig. Og så, nummer 2, aksept. Og det litt sånn et ord jeg synes kan være litt vanskelig å ta opp. Fordi for noen så kan det virke litt sånn provoserende. Akseptere at jeg har en sykdom. Akseptere at det sånn og sånn. Men som min kollega sa, at aksept handler om at ikke om at du nødvendigvis synes at det greit, for det handler det ikke aksept om, men det handler om at du ikke skal bruke så mye tid og krefter og energi på å ønske at det var annerledes, slik at du heller kan bruke tiden og kreftene og energien din på det som virkelig viktig i livet ditt akkurat nå. Det som du faktisk kan påvirke, det som du faktisk kan gjøre noe med. Så aksept, det på en måte en slags beslutning, men jeg vil si at det enda mer en aktiv handling. Og det noe vi må gjøre igjen og igjen og igjen. Det å øve på å akseptere følelser, for eksempel. Mange jeg snakker med synes følelser kjempeubehagelige. Og det jo naturlig, for følelser ekstremt vonde og angstpasienter. Altså, de jo livredde, og fryktresponsen vår, det jo den samme de kjenner på. Den jo enormt sterk, så det gir jo mening at man ikke ønsker å ha det ubehagelig. Men å prøve å skyve det unna eller ikke forholde seg til det hjelper ikke. Derfor må vi øve på å romme det. Romme følelsene, romme det som skjer i kroppen. Og tenke at ja, men ok, det ubehagelig nå, men det ikke farlig. Det ubehagelig, men jeg kan allikevel rette fokuset mitt utover på noe som meningsfullt og viktig. Og da vi inne på det tredje punktet, fokuset vårt. Evnen til å fokusere, tenker jeg, et av våre viktigste mentale verktøy. Hvor har du fokuset ditt? Og da kan vi si det sånn at vi mennesker har på en måte, vi lever i en indre verden, hvor i min indre verden så det tankene mine, følelsene mine, minnene mine, drømmene mine, holdningene mine, meningene mine, og så videre. Og så lever vi i en ytre verden som vi kan se på, ta på og bevege oss i. Og mange med mye stress og psykiske plager, de har en tendens til å havne for mye på innsiden av eget hode. Og hva skjer der? Jo, der det jo bare gjerne mye tankekjør. For vi kan si at en del av hjernen vår, den tenker.
Og som jeg har sagt tidligere, kroppen har som oppgave å holde oss i livet. Så da kan vi si at det er en del av hjernen vår som hele tiden passer på å holde oss i livet. Men det er litt slitsomt å hele tiden skulle overleve. Så derfor kan vi ikke gi den for mye oppmerksomhet. Vi kan si til den at ok, dette går bra, for vi har en del bak pannebrasken vår som heter prefrontale cortex, som har evnen til å perspektivisere og se det store bildet og se at ok, selv om kroppen min sender signaler om at jeg er i fare nå, når jeg står foran dere, så er jo ikke det reelt. Men det er potensielt en truende situasjon. Men da kan jeg si til kroppen min, ok, dette går bra. Det er fordi jeg skal prestere og levere, og jeg er i en litt sårbar posisjon. Men jeg trenger ikke å lytte til den stemmen akkurat nå, for nå skal jeg ha fokus på det som er foran meg, og noe som er viktig for meg. Gjør det mening? Ja, så bra! For dette er jo litt vanskelig ting å forholde seg til. Men jeg tenker at det å få en smakebit på det, ta det med dere hjem, registrere, akseptere, og så evne til å refokusere. Verdistyrte handlinger. Det handler jo om å ha fokus i hverdagen på hva er det som er viktig for deg. Hva er det som er viktig i ditt liv? Hva er det som gir deg engasjement, gode følelser? Hva er det som gir deg trygghet, mening, tilfredsstillelse? Hvem er viktig for deg? Hvordan ønsker du å være som person? Hva slags verdier vil du være som person? Og hva slags verdier vil du ha? Og dette er jo et spørsmål vi alle må svare på for oss selv. For det er jo ikke sikkert at vi har de samme verdiene nødvendigvis i hverdagen. Så det er noe med å bli kjent med verdiene dine. For det som er så spennende med verdier, er jo at de gir oss motivasjon, de gir oss retning, og de gir oss handlekraft. Vi kan ikke bare sitte og vente på at man skal få lyst til å gjøre et eller annet, for det er ikke så ofte den lysten kommer. Det er ikke så ofte jeg har veldig lyst til å ta på meg joggeskoene og komme meg ut. Jeg vet ikke om noen kan kjenne seg igjen i det, at tørstokkmila blir høy eller lang, eller den stenger hele døra. Men det handler om at okay, men en verdi for meg, det er å ha helse, så jeg kan i hvert fall prøve å henge litt med barna mine når vi går tur. Det er viktig for meg, og da kan det være med på å gi meg motivasjon til å gjøre noe som kanskje ikke alltid frister. Og som dere ser her, så er det et slags valgpunkt. Det er den prikken. Og vi står hele tiden i store og små valg. Og derfor synes jeg dette med selvledelse er så viktig. For det er mye snakk om ledelse, men vi snakker for lite om selvledelsen. For vi leder oss selv hele tiden, både bevisst og ubevisst, i alle de små valgene vi tar. Men det å tenke at, ok, nå står jeg i et valg, tar jeg skrittet her, så tar du meg bort fra verdiene mine. Tar jeg skrittet den veien, så tar du meg mot verdiene. Og hva er det vi ønsker mer av? Jo, det er disse verdistyrte handlinger som tar oss i retningen av verdiene våre. Men det betyr ikke at det alltid er det samme svaret som er riktig. For eksempel, hvis man har et ønske om å spise sunnere, så vil jo det være et verdistyrt valg å velge noe sunt fremfor noe usunt. Men skal det alltid være sånn? Nei, tenker jeg. Innimellom så kan det også være et verdistyrt valg å velge noe usunt. Det avhenger litt av konteksten. Er dere med på den tanken? Ja, så fint. Så verdistyrte handlinger er med på å gi oss retning, motivasjon og handlekraft. Vi må bare bli bevisst hva er det som er viktig for meg. Hva er det som gir hverdagen min mening? Hva er det som gjør at jeg kan kjenne på engasjement, eller at jeg ser frem til ting, og så videre. Og når vi er inne på dette med verdier, så har jeg lyst til å nevne dette med egenverdi. At vi mennesker har en helt unik egenverdi. Den avhenger ikke av noe som helst. Og jeg snakker dessverre med mange som tenker at den gjør det, at verdien min avhenger av hvordan jeg presterer, og så videre. Men sånn er det ikke. Den avhenger ikke av noe som helst. Som menneske så har du en helt unik egenverdi. Selv om du har sykdommer, selv om du har diagnoser, selv om du er sånn og sånn og sånn, påvirker ikke egenverdien din. Det håper jeg dere vil ta med dere. Aksept har jeg også lyst til å nevne igjen. Dette med selvaksept.
akseptere seg selv. Det er ikke alt du trenger å elske ved deg selv. Det er greit. Men aksepter det. Så kan du bruke tid og krefter og fokus på noe annet som er mer meningsfullt enn å motarbeide deg selv eller ikke være fornøyd. Men tenk at ok, sånn er det i dag. Sånn er jeg akkurat nå. Så selvaksept er også viktig. For mange som har mye tankekjør, så kan dette med å skrive være veldig effektivt. Mange har en tendens til å avslutte dagen med å huske på å gå gjennom alt de ikke gjorde, alt de ikke husket eller ikke fikk til. Og det gjør ikke så veldig godt for søvnen vår når det er sånn vi avslutter dagen. Derfor kan det være nydelig å avslutte dagen med å ha fokus på tre ting du har mestret, en ting du har lært, og for eksempel tre ting du er takknemlig for. For det gjør noe med fokuset ditt. Altså jeg må innrømme at jeg blir litt forvirret av den klokka her, fordi jeg føler tiden øker. Vil det si at jeg faktisk får litt mer tid? Jeg skal forholde meg til den. Ja, så bra. Det er jo nydelig. Kjempefint. Og igjen, sånn som det står her, regelmessig evaluere og justere. For det er ferskvare, det vi holder på med. Akkurat som skal vi bli sterkere eller få bedre kondis, så holder det ikke å trene i et halvt år og tenke, nå har jeg god kondis resten av livet. Nei, det er ferskvare. Det å sette grenser kan være vanskelig. Og det å øve på godt nok også. Men jeg tenker det er kjempeviktig. Øve på å sette grenser. Det er en professor og en psykolog som sa det at Norges viktigste ressurs er ikke fisk og olje, det er mental kapital. Og dette med mental kapital synes jeg er et nydelig bilde på dette med mental helse. Og det vil si at vi kan sammenligne vår mentale helse litt med en bankkonto. Det vil si at som vår personlige bankkonto har mange utgifter, faste utgifter, noen ganger uforutsigbare utgifter, så sørger vi jo for at vi hele tiden har inntekter til å betale disse utgiftene. Og noen ganger så har vi en god buffer. Det er jo kanskje det aller beste, at man har økonomisk bufferkapasitet. Noen ganger går vi akkurat i null, eller noen ganger havner vi kanskje litt røde tall. Sånn er det også med vår mentale helse. At vi har hele tiden mentale utgiftsposter som krever noe av oss. Og da er det jo gjerne disse stresstriggerne som jeg snakket om tidligere. Så for eksempel, det å ha en kronisk sykdom er definitivt en mental utgiftspost. Det å ha smerte, det å ha kløe, det å kjenne på stigma, det å kjenne på utenforskap, mentale utgiftsposter. Og derfor er det så viktig å øve på å sette grenser også for seg selv, for å bevare vår mentale kapital, og samtidig altså sørge for mentale inntektskilder, som de fem grunnleggende elementene som styrker stressmotstanden vår. Godt nok synes også mange er vanskelig å forholde seg til, for vi skal jo gjøre, gjøre vårt beste hele tiden. Men det er jo veldig stressende og veldig slitsomt, og når vi skal prestere på så mange arenaer som vi gjør i løpet av hverdagen, så er det å øve på godt nok veldig viktig. Noen som har hørt om mindfulness? Ja, så bra. Mindfulness trodde jeg lenge var en sånn avslappningsøvelse. Åja, men det gjør man for å slappe av. Men nå har jeg lært den siste tiden at det er ikke fokuset til mindfulness. Fokuset til mindfulness handler om å øve på å legge merke til det som skjer akkurat her og nå i dette øyeblikket. Altså registrere. Det handler om å øve på å akseptere, altså øve på å romme det som skjer her og nå. Og så handler det om altså evnen til å trene opp fokus, så vi kan refokusere, flytte fokuset vårt. Så mindfulness er både en formell øvelse, men jeg synes også det er en fin måte å se på dette som en livsstil, noe vi trenger mer av i hverdagen vår. For mindfulness kobler oss på her og nå, denne stunden, dette øyeblikket. Er det mye tankekjør over det som har vært? Det får vi ikke gjort noe med uansett. Mye tankekjør om det som måtte komme. Det er også utenfor vår kontroll. Så det å øve på å ha fokus på dagen i dag, denne stunden, er faktisk noe av det lureste vi kan gjøre, fordi her har vi påvirkningskraft. Hvordan skal jeg bruke dagen min? Hvordan skal jeg bruke denne ettermiddagen etter at jeg har vært her? Så handler det også om at vi kobler oss på den ytre verden i større grad.
at vi får litt pause fra fokus innover og kan koble på utover. Og på angstavdelingen så jobber vi veldig mye med å jobbe med pasientens fokus. Hva ser du rundt deg? Hva hører du? Kan du legge merke til sola som varmer, vinden som er kjølig og så videre? Så det både en formell øvelse, og der så jeg et studie på at mindfulness også kan ha en effekt på psoriasis. Jeg vet ikke om dere har hørt om det, men det var i hvert fall et studie som hadde undersøkt noen mindre studier, og hvor det var synlig reduksjon i på en måte sykdommen, men også bedre opplevelse av stressreduksjon i forhold til at da hadde de fulgt noen mindfulness-kurs eller øvelser i 8-12 uker, mener jeg. Og det handler jo om at vi øver på å tåle og romme, koble oss på her og nå, og som en konsekvens så opplever vi jo gjerne at mindfulness også roer oss litt ned. Så mindfulnessens hovedmål, det er ikke å roe oss ned og skape behag, men det er gjerne en konsekvens av det. Jeg har lyst til å gjøre en kjapp øvelse med dere. Den blir litt sånn komprimert, men dette er en slags mindfulness-øvelse, og det handler om å øke og styrke selvmedfølelsesevnen. Evnen til å være medfølende overfor seg selv. For jeg vet ikke om det, mange av dere synes det er lett å være omsorgsfull overfor seg selv. Nei, unnskyld, for de rundt seg. Men den samme omsorgen kan være vanskelig å utvise for seg selv. Er det noen som kan kjenne på det? Mye lettere å være forståelsesfull, omsorgsfull, ivaretagende, og så videre. Så dette er helt frivillig deltakelse, men har du lyst, så sleng deg på. Så da vil jeg be deg om å lukke øynene eller kikke på et bestemt punkt foran deg. Sett dere godt til rette i stolen. Sett gjerne beina i bakken, sånn at dere kjenner liksom gulvet under dere. Og så handler det dette om å øve opp og styrke selvmedfølelsesmuskelen. Fordi mange av oss er svært omsorgsfulle mot de rundt oss, men kan ha vanskeligheter for å vise den samme omsorgen overfor seg selv. Så nå skal vi øve. Rett oppmerksomheten mot her og nå, denne stunden, denne situasjonen, dette øyeblikket. Se om du kan registrere og eventuelt legge merke til om det kommer noen ubehagelige tanker eller følelser opp. Nå vil jeg stoppe litt opp. Dersom det skulle dukke opp noe som er ubehagelig eller vondt, se om du kan øve deg på å akseptere og romme at disse tankene eller følelsene kommer akkurat nå. Kanskje kan du legge merke til hvor i kroppen du kjenner disse følelsene. Og se om du kan anerkjenne for deg selv at dette er ubehagelig, eller dette er vondt og vanskelig, eller dette er tungt. Så er neste skritt det å ta valget om å være raus med deg selv. Vær raus med deg selv i ord, tanker og handlinger. Hva ville du sagt til en person som var i samme situasjon som deg? Og som kjente på denne smerten eller ubehaget eller det som er vondt? Kunne du for eksempel sagt, jeg ser du har det vondt. Jeg bryr meg om deg og jeg er her for deg. Hva ville du gjort for å vise denne personen omsorg og støtte? Nummer 3. Se om du kan koble litt fra den indre kritikeren som har en tendens til å komme. Hvilke kritiske eller negative ting er det hjernen din har en tendens til å fortelle deg? Se om du bare kan observere og legge merke til disse tankene på avstand. Du kan prøve å si for deg selv, jeg har en tanke om at jeg ikke duger, eller jeg har en tanke om at jeg ikke strekker til. Eller så kan du øve på å la den delen av hjernen din bare plapre videre i bakgrunnen, som en slags radio som du faktisk kan se for deg at du kan justere volumen ned på. Og så kan du i stedet refokusere på noe som er meningsfullt for deg. Det å åpne opp og gjøre rom for disse vonde tankene og følelsene er viktig. Men kanskje opplever du at det er en motstand. Så om du kan legge bort den motstanden.
skape litt plass. Kanskje puste inn litt og kjenne at du puster inn og utvider brystkassa og magen. Og så øve på å anerkjenne det som er vondt, det som er ubehagelig eller trist. Anerkjenne det som en del av det å være menneske. Kanskje forteller denne smerten eller ubehaget noe om det som er viktig for deg. Kanskje er det også andre følelser du legger merke til. Yes, vi skal avslutte. Dere kan åpne øynene, strekke litt på dere hvis dere ønsker det. En liten mindfulness-øvelse i selvmedfølelse. Det å øve på å være her og nå, legge merke til det som skjer uten å engasjere seg for mye. Yes, da skal jeg bare si, husk å sette ord på det som er vanskelig, og husk å be om hjelp når det blir for vanskelig. Det er ikke meningen at vi skal klare alt alene. Takk for meg. Tusen, tusen takk. Du skal jo tilbake igjen på scenen etterpå, Tonje, rett og slett fordi du skal være med i en panelsamtale. Så vi har ikke glemt å gjøre blomstene til deg, altså det kommer. Nå skal vi snart ta en liten pause, men først skal vi få enda et lite kulturinnslag fra Diva and the Doctor. Jeg bare minner på at under pausen så er det utstillere der ute som har masse informasjon, og hvis det er noe dere lurer på av foredragsholderne, så ser jeg at de fortsatt sitter og kan sikkert hukes tak i. Og ikke minst så har PEF også en stand med rådgivere som kan svare på alt som har med hud å gjøre, og kanskje noe annet også. Så da ønsker jeg bare velkommen igjen til scenen til dere, og når dere er ferdige, så er det bare å flytte seg ut og finne litt kaffe og te. Takk for det. Vi er Diva and the Doctor, og Hans Petter og jeg, vi møttes i 2009
Jeg ble utsatt for en gruppevoldtekt når jeg var barn. Og jeg ble utsatt for mye vold og overgrep, og ble også solgt under menneskehandel. Og da første gang ble jeg innlagt i voksenpsykiatrien. Og der jobbet Hans Petter som musikkterapeut. Og det var da jeg egentlig oppdaget hva musikkens kraft kan bety, en forskjell for å gi livet mitt mening da. Så alle sangene dere hører her i dag, det er liksom selvopplevde ting. Og jeg har følt liksom at musikkterapi har vært mange av de elementene som har vært viktige for meg for å klare å stå oppreist og klare å på en måte finne glede og mestring i livet mitt da. Så apropos veldig mye av det som ble sagt i dag, det er kjempeviktig, for jeg har kjent det på kroppen selv. Hva kroppens mekanismer kan gjøre når du har opplevd mye traumer, hvordan det henger sammen med psyken og det somatiske. Og det er faktisk noe av det jeg har møtt i helsesektoren, at veldig mange klarer ikke å forstå at disse to tingene henger så nært knyttet til hverandre. Jeg har opplevelser hvor jeg har fått 11 blest i huden, hvor huden min ikke har klart å kjenne forskjell mellom varmt og kaldt, og alle disse mekanismene som kan utløses fordi man ikke har det bra inni seg. Så det Tonje også sa i forhold til å akseptere, reflektere og jobbe med seg selv, det handler også om at dere som liksom jobber med det her også skal ha mulighet til å ufarliggjøre for de som sliter da, med hudsykdommer og andre tematikker, kan på en måte ikke føle så mye skam knyttet til det å ha en psykisk belastning med seg, som kan slå ut i ulike former. Og jeg tenker at hadde ikke jeg kanskje møtt musikken og sett at det var en meningsfull del av meg, hvor jeg kan uttrykke følelser, uttrykke skammen, tåle å lære å leve med skammen og akseptere at det jeg har vært igjennom, det var ikke min feil, så vet jeg ikke hvor jeg hadde vært i dag. Så bare husk at det somatiske og det psykiske, det henger veldig tett, så det viktigste jeg har lært gjennom mine erfaringer, det er at man må jobbe med å ha det bra, bli trygg på seg selv, gjøre meningsfulle ting for seg selv. Og da kan man på en måte lære seg å leve med smerten, at den kan bli håndterlig. Så neste låt, det er Løvetann. Og den skrev jeg til alle overlevere som har sprunget seg opp på asfalten. En dråpe vann, en løvetann, en blomst som ikke vet sitt eget navn. Først bøyd av vind, snart tom og regn, under lyne i et torden refreng. I en veikant eller eng, som om asfalt var den seng. Nå står den her blomster opp gjennom jord og grus, langs de mørke hus, hør et stille sus av de overlevende. Solens lys gjennom trærne som et fast.
En dråpe vann, en løvetann, en blomst som ikke vet sitt eget navn. På tross av snø, all verdens regn, under line i et torden refren. I en veikant eller regn, som om asfalt var den seng. Nå står den her. Håper det var en fin pause, og at dere der hjemme også kanskje tok dere en kopp kaffe, te, fikk pustet litt ut. Nå skal vi inn i en del av programmet som blir kanskje hakket mer faglig. Og jeg må si at som fastlege så er jo litt av utfordringen ofte, ikke nødvendigvis bare det å møte pasienten og fortelle om vitenskapen, men det er noen ganger å kjempe mot alternativ vitenskap som pasienten har fått vite. Hudsykdommer er jo ikke noe unntak. Det finnes jo utallige medier og alternative måter man skal fikse og ordne på alt som er med huden. Og veldig mye av det folk bryr seg om er jo kanskje ikke engang hudlidelser, men ren estetikk. Det skillet der kan også være vanskelig. Men nå i dette, den delen her av konferansen så skal vi i hvert fall ganske faglig til verk, så er det ikke noe problem med kilden til kunnskap, holdt jeg på å si. Og det er jo da deg, Florence Dalgaard. Du er altså en skikkelig tungvekter innen tema psykodermatologi. Du er faktisk president i Europeisk forening for dermatologi og psykiatri. Hudlege, men for tiden primært overlege på DPS. Så gleder vi oss veldig til å høre litt om forskningen og hvordan syke og hud er koblet sammen. Takk. Vær så god. Ja, nå kom det. Nå skal jeg bare øve meg litt på hvordan denne funker. Ja, så takk for introduksjonen, og så vil jeg egentlig si at jeg veldig glad for å bli invitert her i dag. Jeg synes det et utrolig viktig tema, og har egentlig engasjert meg i psykodermatologifeltet egentlig et helt liv. Så jeg har jo forsket i mange år, og tok PhD-en min innenfor det området. Altså samspillet mellom hudsykdommer og mental helse. Og jeg er med forskningen min veldig aktiv og koblet til Universitetet i Lund. Og for noen år siden bygget jeg opp en enhet i Sydsverige som fungerer fortsatt. Altså en psykodermatologisk enhet, og vi holdt kurs og har også fått til tilsvarende enhet på Karolinska i Stockholm. Det jeg skal prate om nå er egentlig prøver å gi en oppsummering av forskningen innenfor det feltet som jeg da har kalt helhetlig dermatologi. Så jeg skal gi en liten introduksjon, og det kan jo hende det blir litt overlapping med noe av det som ble sagt tidligere. Og så gi litt perspektiver, altså samfunnsperspektiver, og så skal jeg komme inn på psykisk helse og hudsykdom.
Og så livskvalitet, seksualitet og stigmatisering, som er det forskningsarbeidet vi gjør nå. Og så vil jeg avslutte med å vise til forskning, som, altså, for det viser seg jo at det er ganske mange hudleger som er opptatt av hvordan man blir møtt i helsevesenet, og det er jo på en måte stadig altså, engasjement for å forbedre møte pasienter i helsevesenet rundt omkring i Europa. Så litt om introduksjon. Altså det vi vet jo, det tror jeg Jon Anders pratet litt om, da, det er at samspillet mellom hud og nervesystemet starter egentlig under fosterutviklingen. Det er de samme cellegruppene som da utvikler, eller starter med å utvikle nervesystemet og huden før de skiller seg ut. Og det er jo ganske fascinerende, tenker jeg, for det samspillet fortsetter jo egentlig gjennom hele livet. Og så er det også ganske mye forskning som på det mer, hva skal man si, basale nivået, som viser jo at når et menneske er utsatt for stress, eller er sårbar på ulike måter, og det skjer noe i livet, så påvirker det jo også immunsystemet, og der videre cellene, altså ikke bare i huden, egentlig også andre organsystem, da særlig i huden. Så det vil jeg egentlig bare påpeke, og det kan jo hende Jon Anders også snakket litt om det. Så selve feltet psykodermatologi, da, som jeg er særlig engasjert i, som også kan kalles neurokutanmedisin, det gjør man i Sverige, altså kaller det neurokutanmedisin. Det dreier seg om egentlig først og fremst en helhetlig tilnærming til hudsykdommer. Altså man kan jo si det er jo et tverrfaglig felt mellom psykologi og psykiatri og dermatologi, men det er egentlig mye mer enn det. Og da henger det egentlig sammen med det man kan kalle det biopsykosociale modellen, altså som da er i opposisjon til det man kaller det biomedisinske modellen, hvor man på en måte har en sykdom, og så får man medisin, og det er det. Men her er man egentlig, det er jo på en måte en teori, da, men man er opptatt av både hva som skjer i kroppen, altså biologien, og så de psykologiske aspektene, en sårbarhet, personlighet, og hva man tenker, altså hvilke forestillinger man har, hvordan man har det psykisk, kanskje også andre grunner. Og så det sosiologiske feltet som har noe å gjøre med, som du også var inne på, altså relasjoner til andre mennesker og hvordan man har det for eksempel økonomisk, og alt dette kan også spille inn rollene med hensyn til stressfaktorer. Sånn at det er det man på en måte har laget et skjema som man da kaller de biopsykosociale modellen, hvor personen da er på en måte påvirket av alle disse aspektene. Går det for fort? Er det greit? Ja. Så tenkte jeg å komme inn nå på dette med, altså gi litt perspektiv da, på hudsykdommer. Og vi vet jo at befolkningen blir eldre, ikke bare i vår verdensdel, men altså hele verden. Altså det er jo flere og flere mennesker også. Sånn at byrden av kroniske sykdommer, den øker overalt. Og det gjør også samsykelighet. Jo eldre man blir, jo flere tilstander får man. Og det har jo Verdens helseorganisasjon i en rekke år nå vært opptatt av. Og det er jo en stor studie som viste at hudsykdommer er fjerde byrde, altså den representerer nummer fire i byrden av kroniske sykdommer i verden, og depresjon nummer to. Og så har man jo sett på hvilke symptomer fra huden som da er plager, altså millioner av mennesker, og det er kløe av ulike årsaker. Kløe kan jo være skabb, ikke sant? Det kan jo være kroniske hudsykdommer, det kan være mange ting. Så hvor vanlig er kroniske hudsykdommer i vår verdensdel? Og det er en nyere studie som viser, her kan vi jo se da, at det er sånn omtrent 5% på de vanlige kroniske sykdommer som psoriasis og eksem. Og akne er jo også det, litt avhengig av hvilken aldersgruppe, altså de deler jo ut i aldersgruppen, men dette er hele
hele spektret, og det, som nummer en så er det jo faktisk svampinfeksjoner. Depresjon og ulike medisinske tilstander, altså fysisk helse, Verdens helseorganisasjon har vært veldig opptatt av å se litt nærmere på sammenhengen mellom depresjon og ulike hud, eller ulike tilstander, men ikke hud. Og da lanserte man for noen år siden en kjempestor studie i 17 land, altså både utviklings- og i vår del av verden. Og da fant man at de aller fleste kroniske tilstander, altså hjertekar, astma, leddplager, ulike smerteproblematikker, det var veldig sterkt sammenheng med depresjon. Det er det man kaller komorbid, altså det er samsykelighet med depresjon og angst. Men ikke noe på hud. Og det synes vi da, som er engasjert i dermatologi, var veldig viktig å få frem. Og så lanserte WHO da en veldig viktig artikkel som nå ble nylig, altså forfatterne løftet den frem nå nylig i år, at there is no health without mental health. Og det betyr da at det er jo ikke noe fysisk helse uten at man ser på mental helse. Så hvordan har det seg da med hudsykdommer og psykisk helse? Og da var vi da en stor engasjert gruppe av kolleger. Jon Anders var også med der, og Flora Baljeva fra Norge. Altså kolleger fra 13 europeiske land. Og vi samlet inn materialet, det vil si vi spurte altså, sånn ca. 5000 mennesker om deres problemer. Og de ble undersøkt, altså pasientene ble undersøkt av en hudlege, så man visste presis hvilken diagnose de hadde. Og da fant man at 10% av pasienter med hudsykdommer hadde en behandlingskrevende depresjon, og 17% hadde angst. Og dette er en veldig viktig studie, fordi den satte på en måte hudsykdommer på kartet når det gjelder samsykelighet og psykisk helse. Så jeg bare viser her, altså klinisk depresjon er jo da behandlingskrevende depresjon, og der ser man at de, nå vet jeg ikke om jeg har en pinne her, ja, det er det. Altså psoriasis og håndeksem har mest klinisk, eller altså behandlingskrevende depresjon. Og når det gjelder angst, så er atopisk eksem, psoriasis og håndeksem, altså ulike eksemformer, der er det også samspill med angst og depresjon. Dette er en tverrsnittstudie, så vi kan ikke si noe om hvilken retning det går, men at det går sammen. Og så vi også på selvmordstanker og hudsykdommer, og det er jo egentlig veldig originalt og alvorlig, at hvis vi ser på de høye røde kolonnene, 56 pasienter med atopisk eksem og 52 med psoriasis, de kan ha suicidale tanker på grunn av hudsykdommen når de da har suicidale tanker i utgangspunktet. Så det var et veldig viktig funn. Og så er det jo, nå vet jeg ikke om noen andre har vært inne på det, men at det er et samspill, det er sikkert mange som vet det, mellom inflammasjon i kroppen og depresjon. Altså depresjon gir jo en form for inflammasjon, og omvendt. Sånn at der igjen så vet man ikke hvordan, men det forskes jo ganske mye på det området. Og det er jo viktig da å tenke at det kan henge sammen via igjen inflammasjonssystemet. Stress og inflammasjon, det har jo da også, altså det er jo selvfølgelig også linket med, der har vi vår kollega i Stavanger som har skrevet en viktig arbeid her om hvordan pasienter med inflammatoriske sykdommer opplever mer stress enn de som ikke har det.
Og det jo flere studier som går i den retningen. Og så tenkte jeg å da gå videre på livskvalitet og stigma og kroppsbilde og seksualitet. Det jo liksom en ganske stor pakke, men det jo en del av dette videre arbeidet med det europeiske prosjektet, hvor vi da fra første, vi hadde liksom første biten hvor vi var 13 land, og så fortsatte man med del 2, som man da kalte, eller man fortsatte da med å utrede den psykologiske byrden av hudsykdom i Europa, med da et særlig fokus på stigma og kroppsbildet. Og her er det oppremsning av alle som er med i Europa, så det er ganske mange. Og jeg jobber da veldig tett med den tyske gruppen, Jörg Kupfer, som da er med meg principal investigator. Og det er en tversnittstudie igjen, og da fikk vi jo samlet inn egentlig svar fra mange flere enn ved første studie. Og igjen så, det fikk jeg ikke sagt før, men en veldig stor styrke av den studien er at man både undersøkte pasientene og fikk svar fra pasientene på de ulike områder man var interessert i, eller var interessert i å få svar. Men så var det også en stor kontrollgruppe som da ikke hadde hudsykdommer, og som også svarte på tilsvarende, sånn at vi kunne sammenligne med ikke hudsyke mennesker. Og det er veldig viktig når du skal lage, når du skal analysere fenomener. Og når det gjelder livskvaliteten, så man at den første rekken, det jo da kontroller, altså livskvaliteten var på, dette en skala som går fra 0 til 100, og i den generelle befolkningen så altså en mann på gaten som har det ok, han har en livskvalitet på omtrent 82. Og hvis man ser da på alle pasienter samlet, så hadde de ca. 70, altså mellom 0 og 100, ikke sant? Så det var litt lavere. Og de pasientene som har det dårligst, det jo de med leggsår, og så det de med kløetilstander og hidrosadenitt, som da veldig plagsomme buller i luskene. Psoriasis da ser vi her, psoriasis 65, atopisk eksem 66. Så det er en påvirkning på livskvaliteten. Det jo skrevet ganske mye om livskvalitet og hudsykdommer, men jeg tenker at jeg tar frem akkurat denne studien, fordi den så omfattende, og designet altså det en veldig høy kvalitet da, på disse funnene. Så stigma, altså opplevelse av stigma, det for noen år siden så i England så var det en gruppe som satt seg ned for å finne ut av hva det man skulle se på som hadde veldig mye å si på belastningen av det å ha en sykdom. Og da var det også faktisk pasientgruppe som var med i den diskusjonen. Og da dukket opp stigma som et tema som man behøvde å se litt nærmere på, for å si noe om belastningen å ha en hudsykdom. Så det var incitamentet for at vi satte i gang også den delstudien for å se på opplevd stigmatisering. Og det munnet ut i en stor, viktig artikkel, ikke sant? Hvor vi da igjen fikk svar fra nesten 8000 mennesker i disse 17 europeiske land. Og de som opplever med stigma er de med psoriasis, atopisk eksem, og de som har det som heter alopecia. Og det gjerne yngre menn som lever alene som mest belastet.
Og så er det en annen studie som også er en stor europeisk studie, men hvor de da, ikke, dette er en annen gruppe enn vår gruppe, men de gjør ganske mye viktig arbeid, og det er pågående. Dette er fra i fjor, hvor de da har undersøkt, men det er online-undersøkelsen, de blir ikke undersøkt, hva skal jeg si, klinisk da, så man har kun selvrapporteringsinformasjon, men hvor de da ser på livskvalitet og stigmatisering, og de har heller ingen kontrollgruppe. Men det de viser, altså dette er på en måte en stor gruppe, og det er i, jeg tror det er i 27 land, så det er ganske sånn omfattende studier. De har delt av Vesteuropa, Østeuropa, Nordeuropa og Søreuropa. Og da viser de at man er, altså de som da har hvilken som helst hudsykdom, de er jo da veldig, altså de er embarrassed, altså jeg har kalt det flau, men altså det er en belastning i det personlige livet og i arbeidslivet. Det gule feltet er de som ikke er plaget overhodet. Sånn at det er en bevissthet blant hudleger at det er noe man skal på en måte ta i betraktning når man møter pasienter. Belastningen, altså, eller hvordan man oppfatter sin egen kropp når man har en vanlig hudsykdom, og det kan jo da være, ikke sant, hvilken som helst, fordi det er igjen alle hudsykdommer. Altså det man, den undersøkelsen viser, er at kroppsbildeforstyrrelse, den er 5 ganger mer vanlig hos hudpasienter i sin helhet. Sånn, vi ser kontrollene, det er jo da de som ikke har hudsykdommer, de har 2% av dem plages med kroppsbildene, hvor alle pasienter samlet er 10, og de med psoriasis er 13,9, altså 14%, og de med atopisk eksem 16%. Og de som er mest plaget, altså nå har jeg ikke hele listen her, men det er de som har hyperhidrose, alopecia og vitiligo. Hyperhidrose er når man svetter mye, alopecia håretap, og altså vitiligo er da pigmentløse flekker på kroppen. Så det er jo også en dimensjon da, å forholde seg til. Ja? Ja, det er, alle, altså det er bare voksne. Ja, så vi har ikke sett på barn, sånn at det er bra poeng. Det er bare voksne, fra 18 oppover. Mm. Så tenkte jeg å si litt om intimitet, seksualitet, som jo er en veldig viktig dimensjon i våre liv. Og også fra et forskningsperspektiv, for det er jo mye mer man kan si enn dette her, men det er jo da en vilje til å se litt nærmere på hva en hudsykdom gjør med intimiteten. Og der var det også en del av den store europeiske studien, hvor man da, egentlig det er det ene spørsmålet, altså har du problemer med seksuallivet? Så det er ikke mer avansert enn det. Og da ser man at de som da har de største problemene er jo igjen de som har HS, altså hidradenitt i lyskene eller i armhulene, og kløende tilstander, psoriasis, eksem. Og de som har minst, det er jo de som kommer til kontroll for føflekker, eller som har andre typer altså, hva skal jeg si, ikke farlig hudkreft da. Så det er på en måte en start. Det er ikke så veldig raffinert, kan man si, forskning, men det løfter frem. Kan du gå litt lenger? Åja, fordi... Åja, sånn ja. Kanskje jeg kan gå sånn. Og jeg må se her og der, og der. ja... Og så er det jo, så dette her ble på en måte en, tror jeg, starten på en interesse da, i fagfeltet. Så da er det jo flere og flere forskningsgrupper rundt omkring i verden. Åja, nå kom det en ny lyd, ja.
Så der, altså man har jo da, i Frankrike er det en aktiv gruppe, og det er mer sånn at man har spurt pasienter med sånn kvalitativ forskning. Fra Egypt er det også en studie nå som, hvor man da ser litt nærmere på hvordan er denne de seksuelle problemene, både hos menn og kvinner. Det er ganske forskjellig. Og så det er flere studier som pågår, og som viser, bekrefter da, at i hvert fall pasienter med psoriasis har problemer med, eller altså påvirker den seksuallivet. Selvfølgelig veldig avhengig av hvor det er på kroppen, og hvor alvorlig det er, og hvilken behandling man får, og i hvilken livssituasjon man er. Og så er det jo et annet aspekt som forskerne har blitt mer opptatt av over tid. Det er hva når en person i en familie har en kronisk hudsykdom, en alvorlig kronisk hudsykdom, hvordan det påvirker familien. Og til deg som spurte, dette har man spurt voksne da, så det er jo et helt felt når det gjelder barn som har en hudsykdom. Men det har ikke vi sett på, men der foregår det også en interesse på det. Så betydningen av å på en måte fange opp hva det gjør med familien. Og der finnes det ulike spørreskjema som man kan anvende i konsultasjonen, som da kan fange opp, for det er jo ikke alt man nødvendigvis snakker om når du møter en lege. Det er jo mye som det er jo en kunstig situasjon å møte en lege på en konsultasjon, sånn at et sånt spørreskjema kan avdekke problemer som man kanskje ikke hadde tenkt på å ta opp med legen. Og da har man mulighet for å snakke om det. Og så et annet aspekt som når man snakker om helhetlig perspektiv, er hvor belastende kløe er. Og der er Jon Anders jo har gjort ganske stort arbeid rundt kløe. Og på samme materiale så viste vi da, men det er jo fra de tidligere innsamlingen, at personer som er mye plaget av kløe, det henger sammen med depresjon, økonomisk stress, suicidale tanker og lav livskvalitet. Og det er når man da tar bort alle andre årsaker. Så det er noe man kan gjøre når man da har en kontrollgruppe, fordi der kan man det som heter justere for andre årsaker. Ja, jeg har jo faktisk en del tid da. Jeg tror det skulle gå mye. Skal vi ta noen spørsmål nå? Så kan jeg ta neste bolk, eller? Men bare kjøre på da. Så hvordan er det å bli møtt i helsevesenet? Det har jo alle egentlig erfaringer med, men jeg tenkte at jeg her ville si litt om hva forskningen viser, fordi dette her er et, også som jeg sa innledningsvis, den europeiske akademien for hudleger, altså EADV, er veldig opptatt av mange av disse aspektene her som jeg snakker om i dag. Og da lanserte de faktisk en stor studie hvor man da ønsket å vite litt mer i Europa. Og det er jo da en studie som er støttet av EADV. Og den foregår da i det 27 land. Det er samme studie som jeg refererte til før. Og en av de første artiklene, den kom ut i fjor da, The Journey of Patients with Skin Disease, fra første konsultasjon til diagnosen. Og hva sier den? Så jeg bare klippet ut, jeg tenker at det er morsomt for alle her å se hvordan en forskningsartikkel faktisk ser ut, fordi det er jo der, altså kunnskapen er jo den som publiseres, det er jo det som er kunnskapen. Og det man kan se her, altså dette er en tabell som sier noe om, for det er jo ikke alle som går til behandler.
som går til lege. Og her remser de opp grunnene til at man ikke går til en behandler når man har en hudsykdom. Det er 30% omtrent som ikke går. Og det er delt opp med akne, alopeci, atopisk eksem, svamp, psoriasis, rosacea og kjønnssykdommer. Så grunnen til at man da, hvis man for eksempel har psoriasis eller atopisk eksem, da er det omtrent 40% som mener at de kan klare det selv, eller med hjelp av kjente, altså de som de bor sammen med, for eksempel. Og cirka 30, de var ikke plaget nok til å gå til konsultasjon. Og veldig mange mener at de klarer det selv. I've already consulted. Og de har, eller de har allerede vært hos en lege eller en behandler og fått hjelp, så de vet hva de skal gjøre. Så denne gruppen er jo da opptatt av hvordan hudleger oppfattes i det offentlige rom. Og det tenker jeg er utrolig spennende. Dette er forskning. Og da har de delt opp kolonnene, ikke sant? Du har, altså til venstre så er det Vesteuropa, Østeuropa, og så Nordeuropa her. Det er det som interesserer oss. Og så Sydeuropa ved siden av. Hvis du har en akutt hudsykdom, så går du til allmennlegen. Og hvis du har en kronisk hudsykdom, så går du heller til en hudlege. Så det er liksom take home message for dette bildet. Dette er helt ferske data, da. Hvordan er da kommunikasjonen med hudlegen? For man er jo opptatt av hudlege her i denne studien. Og der skal man se på ikke sant? Consider the dialogue with the dermatologist. Easy. De aller fleste, hvis man sier very easy, ikke sant? Så igjen er det vest, øst, Nordeuropa og Sør-Europa. Så vi liksom holder oss til den kolonnen, den nest siste kolonnen. Dialogen med hudlegen er altså egentlig i det hele bra i alle land. Men jeg synes det var veldig interessant å se på den første balken, eller skal vi si den første kolonnen her, rather difficult. Og der ser vi her at de i nord, de synes faktisk mer enn de fra de andre vestlige delene i nord, så synes man at dialogen er litt vanskelig. Man synes det er litt vanskeligere her i nord enn sammenlignet med andre europeiske land. Og så kommer neste spørsmål. Hvor fornøyd er du med den informasjonen du har fått om din tilstand? Ja, overall, alle er veldig fornøyd. Men så igjen, hvis man ser på den very dissatisfied, someone dissatisfied, så er det mer i Nordeuropa enn det er i de andre delene av Europa. Det synes jeg er litt tankevekkende. Og så spør de da hvordan blir informasjonen utgitt til pasientene? Så da har man altså muntlig forklaring, brosjyrer, website, og da ser man at i Nord-Europa så gir man mindre muntlig forklaring til pasientene enn andre steder. Det er en tendens til at man gir mer, se her, at man gir mange flere brosjyrer og leaflet som man på en måte bare gir, ikke sant? Website, der er det også mye mer i nord enn andre steder. Og poster, ikke sant, som henger på veggen. Sånn at der er det forskjell, altså signifikant forskjell da.
på, for det er jo en del av kommunikasjonen. Altså, gir du en brosjyre? Det er en teori hvorfor det er sånn. Ja. Ja, altså det er mange ting som spiller inn. Ja. Helt sikkert på, men jeg tenker at det er flere, det er også kultur. Jeg vil gjenta spørsmålet, Florence, fordi hjemme hører ikke. Å ja. Ja, vi hører ikke deg, de som er hjemme og ser på nettet. Vi hører bare Florence sin stemme, så du må gjenta, du må si at det var et spørsmål fra salen. Ja, men altså, takk for spørsmålet. Din teori, eller det kommentaret, din teori var at det var dårlig tilgjengelighet til hudlege i nord, og at det forklarer, og det er klart det kan jo være en forklaring, men jeg tenker det er flere forklaringer der likevel. Absolutt, absolutt, og ser du i Nord-Norge. Men dette er ikke bare Norge. Det er jo, altså når de sier Norden, så er det Sverige, Norge, Danmark, og det er faktisk også UK som er med der. Ja. Men uansett, og det er klart det er mange, dette her er veldig komplekst, men allikevel så gir det et bilde, og det er veldig forenklet tall, så klart. Og så... Det var også en del av vår studie, altså dette med at hudleger, det er nok, og det ser vi fra, vi kunne sammenligne med vår studie, vi kunne sammenligne hva pasienten rapporterer, av, på en måte rapporterer om sin mentale helse, og der anvendte vi et spørreskjema som man vet fanger opp depresjon ganske godt, fordi man kan jo beregne på det, og så sammenlignet med, fordi de som undersøkte pasientene på den studien, de kunne da vurdere sånn klinisk da, om det var depresjon eller angst til stede. Og det man så var, at nå skal jeg ikke bruke et ord som er, men at det var, jo, jeg skal bare bruke det en gang, og så kan jeg, at det var diskrepans, altså at det var forskjell på hva legen ser, og hva man kunne beregne at det faktisk var en depresjon til stede. Sånn at konklusjonen med den studien er at det er nok en underestimering av depresjon og angst hos hudpasienter. Eller pasienter med hudsykdommer. Og det forteller oss noe. Er det noen som vet hvem det er? Nei, men hvem som har malt, ja, den båt, hvem som har malt det? Jeg vet ikke helt om det er lov, ja, men det har jeg et bakker. Jeg synes det var fint. Jo, så tenkte jeg at jeg nå avslutningsvis skulle si noe om en psykodermatologisk enhet, hvordan den funker, og det tilbudet som da finnes rundt omkring i en del europeiske land. Og denne var, den var da i, eller den er, i Skåne, på Skåne Universitetssykehus, som jeg bygget opp sammen med mine kolleger som er her avbildet. Og det er en, vi kalte det en neurokutan enhet, fordi en del pasienter med hudsykdommer synes det var stigmatiserende med psykodermatologi. Og det var en del av hudavdelingen, sånn at, eller det er, pasientene blir undersøkt av en hudlege, og hvis det er noe, altså problemer som hudlegen kjenner, det går fort, altså hudleger ser mange pasienter, og at det var behov for en, på en måte en litt mer helhetlig tilnærming, så kom pasientene til oss, og det er jo da et multidisciplinært team. Og denne enheten ble bygget opp etter en modell i London, som da fungerer den dagen i dag. Det er en veldig aktiv gruppe i London på dette området. Så det var da hudlege, sykepleier, psykiater og sosionom med psykoterapiutdannelse. Og det er jo en del, altså, hva skal man si, livsproblemer, økonomiske problemer som ofte måtte håndteres. Og da ble det var jo da teamkonsultasjoner hvor pasienten kommer og blir møtt. Nå kom det en sånn merkelig... Ja.
Og rammene var på en måte litt hyggelige rammer, det var vi veldig opptatt av, sånn at det var sånn avslappet. Dette er ikke bildene av hvordan det så ut, det er et sånn tilfeldig bilde. Men varigheten, frekvensen og oppfølgningen i tid var bestemt på forhånd. Og da kunne man da med bedre betingelser bygge opp en allianse, fordi det er jo veldig viktig med kontinuitet, at man ser samme person. Og det er jo et problem på mange, i hvert fall hudpoliklinikker, kanskje ikke i det private, men at det er nye hele tiden, og det gjør det vanskelig å bygge opp en fortrolighet eller det som skal til for å bli bedre. Og så ble alle screenet på angst og depresjon og livskvalitet, og det betyr at det er et spørreskjema som man fyller ut, som sier noe om hvordan man har det, og så kan man da beregne, for dette er jo skjema, eller hva skal man si, det heter instrumenter på fagspråk, men man kan jo da beregne, det er en sånn køtta, hvor man vet at da er det et problem, og da kan man også følge med utviklingen over tid når pasienten blir behandlet og blir bedre. Dermatologisk behandling var treatment as usual, så vi gjorde akkurat de samme tingene. I tillegg så var det terapisamtaler, enten sosionom eller det som heter psykoedukasjon, hvor man da forklarer, og det er jo også en veldig viktig aspekt, dette med, som vi var litt inne på, som jeg tenker er mye mer, altså sier mye mer til pasienten å få en brosjyre utlevert, at man virkelig får forklart med ord og med blikkontakt hvordan tingene henger sammen. Støttesamtaler, det var jo ulike pasientgrupper, og så også kontakt med pasientorganisasjoner kan ha veldig mye å si for en person som tror han er helt alene i verden, som nå har fått dette her. Og hvis det var behov for antidepressiva eller noe annet, så var det også mulighet da, for det ble den behandlingen også foreskrevet. Så tenkte vi at vi ville, altså ut fra, vi startet i 2017, så når det hadde gått 2 år, så ønsket vi å finne ut av, ja, men hvordan ser denne gruppe mennesker som vi da behandler og følger opp? Så vi satte oss ned og gikk gjennom alle journalene gjennom 12 måneder for å se hva slags både symptomer og diagnoser de hadde. Og det man fant var at veldig mange hadde kløe, og det finnes jo kløepoliklinikk rundt omkring, i hvert fall på Rikshospitalet, når han har gått nå, på Rikshospitalet. Og en god del, altså nesten 50% av pasientene hadde angst og depresjon. Det jeg ikke viser her, også vi hadde en tabell med symptomer, og det er søvnproblemer også en ganske stor del av problemene. Dette har jeg ikke snakket om, men søvn er uhyre viktig for helse. Også, dette behøver vi ikke, men altså, da har vi da målt fra første konsultasjon etter 6 måneder, etter 12 måneder, hvordan denne pasientgruppen, altså gruppen som hele blir bedre over tid, som de blir fulgt opp. Så våre kolleger på hudavdelingen var veldig, eller er veldig glad for at det tilbudet finnes, og pasientene er veldig glad for at det tilbudet finnes. Og så har man jo faktisk i år, dette er jo også EADV, som er jo veldig opptatt av denne forskningen her. Så de ønsket at vi skulle kartlegge, vi i forskningsgruppen i Europa, hvor mange sånn tilbud finnes i Europa på altså psykodermatologiske enheter. Og det er jo alt for få i Norge. Men det begynner å komme, det er jo flere kolleger som er interessert, men dette har en etablert enhet, det har vi ikke i Norge, og det har man ikke i alle land, men man har det i en del land, og det kommer etter hvert. Og så er det jo også sånn, og det er jo i engelsk forskning, hvordan går jeg tilbake?
Ja, den lille knappen igjen. At de har, det er en gruppe engelskmenn som har vist at når du da har en sånn enhet og hjelper pasienter som har på en måte kompliserte problemer i livet, så på en måte i, når det gjelder overall besparelse, så er det jo veldig besparende. Fordi det er jo sånn at mange pasienter vandrer i systemet fordi de ikke får hjelp. Og der er det jo viktig å ha et sted hvor du virkelig kan sette deg ned og håndtere, kartlegge alt som er av problemer og håndtere det. At det er en besparelse i sin helhet. Så videre arbeid i forskningen for vår del, da, det er en, vi lanserer nå den tredje parten av denne studien, hvor vi skal se på mestring og impact i familien, og vi skal fortsette arbeidet med intimitet og stress. Og så er det jo, som jeg sa, da, det er veldig viktig med forskning, fordi for 20 år siden jeg begynte med dette her, så var det nesten ingen forskning, og der finnes ikke problemer. Men det at det publiseres, og det publiseres bra, det vil si anerkjente tidsskrifter, at vi holder foredrag, det betyr at anerkjennelse av et fagfelt, og det betyr at det da etter hvert vil bli mulighet, eller flere steder, bli møtt helhetlig, om det er nødvendig, for det er ikke alle som vil ha det. Det er jo en liten gruppe. Sånn at samspillet, hud og syke, fortsetter livet ut. Da, takk for meg. Tusen takk. Du skal få lov til å stelle deg på den siden av bordet. Ja. Vi skal ha en liten panelsamtale nå, og vi skal invitere noen andre. Men jeg må bare si at jeg merker at både du og tidligere foredragsholdere har snakket om hvor viktig det er med søvn, både for huden og all helse, så jeg skal viderebringe den beskjeden til min 1- og 3-åring, sånn at jeg fremover skal få litt mer søvn. Ja. Jeg skal bare komme opp, dere som skal være med i panelsamtalen, dere vet jo hvem dere er, så skal jeg få introdusert dere litt en etter en. Og vi skal også snakke litt mer praktisk nå omkring hvordan det faktisk er for pasienter å møte helsevesenet når man har en hudlidelse. Det er jo ingen tvil om at det er kjempeviktig å tenke på syken. Nå blir du utenfor kamera, Tonje. Så bli med. Jeg tror du skal få lov til å gå helt på enden. Så lenge du ikke vender helt ryggen til publikum, så går nok det bra. Men hvordan er det faktisk i praksis? Og da har vi en bukett med mennesker og kompetanse, som jeg tror jeg bare skal ta en rask introduksjonsrunde av først. Det er altså Kristine Fuskeland, som er undervisningssykepleier på hudavdelingen ved Oslo Universitetssykehus. Og du har jo møtt pasienter i titalls år, fra de minste ting til innlagte og alvorlige hudlidelser. Før jeg tar resten av runden, hva er det du tenker i møte med pasientene? Ser du at de får den helhetlige hjelpen som alle foredragsholderne her etterlyser? Dessverre nei. Det, litt fordi at det er litt få hudleggere i Norge. Så det gjør at det tar lang tid før de kommer til hudlegger og får hjelp. Vi har nok over tid, eller jeg har holdt på i 25 år, og jeg ser at det har vært en endring i dette feltet, hvor aksepten for å bruke mer tid og penger på samtaler om hele livssituasjonen er blitt mer viktig. Ikke bare komme inn, få en resept, hvordan skal du smøre, og så ut igjen. Så det har vært en endring. Ja, vi skal komme tilbake til det, for jeg vet dere gjør noen greier på Rikshospitalet også, mer enn noen greier for å passe på at pasientene blir ivaretatt. Så er det Malin Angeltveit, nestleder i PF Ung. Du er jo en pasient, rett og slett. En som har hatt hudlidelser, så å si, hele livet mitt. Hele livet ditt. Synes du at du har blitt sett og hørt, og at hele deg har vært til stede hos hudleggene? Både og. Det er veldig variasjon. Jeg har hatt utallige forskjellige opp gjennom årene. Jeg har aldri funnet min ene hudlege, men jeg har funnet min ene fastlege. Og det var han som diagnoserte meg når jeg var 1 år, og da de hadde målt på i 1 år. Forskjellige hudleger, legekontorer, og de visste ikke hva det var. Og så kom vi til han, så kunne se på neglene mine. Ja. Så det er typisk hos fastlege? Yes. Det, altså. Der. Det er vi som... Det var en privatlege på den tiden, men nå har jeg jo hatt sin egen praksis. Ja. Så jeg har jo gått til han helt siden da.
Så han tar man godt vare på. Så bra. Og så har vi med en fra PEF, som Katrine, som rett og slett snakker med alle former for hudproblemstillinger. For deg kan man ringe med enhver bekymring eller tanke, enten det er hva forskjellen på krem og salve er, eller hva, at livet er tungt. Ja, det hva, er det folk, hva er det folk spør om? Hva er det folk etterlyser? Eller hva er det hudlegene og klinikkene ikke er, kanskje er gode nok til å bruke tid til? Nei, det de fleste forteller om når de ringer til meg på den rådgivningstjenesten som jeg bemanner, da, så er det jo gjerne alle de forskjellige utfordringene som følger med det å ha en kronisk hudsykdom. Og det er jo veldig mange. Det påvirker livet på veldig mange måter. Alt fra kan handle om rett og slett behandling, hvordan praktisk skal jeg gjennomføre dette som jeg har fått hos legen. Kanskje etterlyser en del informasjon. Og så er det mye det helhetlige perspektivet kanskje som jeg ser at mangler litt. Da. Og at de... Og de forteller også om psykiske helseutfordringer, om redusert livskvalitet, og hvordan sykdommen påvirker i forhold til arbeidsliv og sosialt. Og, ja, så egentlig ganske mye forskjellig. Mm. Og Florence, føler du at det er for stort skille mellom det forskningen sier, som du viser til, og hva som er praksis for klinikker, hudleger der ute? Altså, jeg tenker at det er en kontinuerlig streben for å på en måte implementere forskning. Jeg tror det går i riktig retning, men det er jo ikke sant, bemanningsproblem, og det er ressursproblem. Og så er det forskjell fra, altså det er ulike kulturer da, på ulike steder. Så ja, det tar tid å få endret på det etablerte. Men du ser tegn til bedring, ja, høres det ut? Ja, absolutt. Mm. Ja. Og jeg tenker at forskningen er utrolig viktig, fordi det er jo på en måte, når man kan vise til ikke sant, referanser, så blir det hørt. Det blir jo da, det kan man jo håpe på, da, at det blir implementert. Det er jo en beslutning som må tas. Vi åpner en sånn tilbud. Mm. Og det er jo opp til, ja, det er jo, helsepolitikk. Mm. Og Tonje, jeg lurer jo på hvert fall en ting når jeg hører det du forteller, og det er at mye av det du sier er jo ting vi vet, på en måte. Du sier at det er fem pilarer for å få det bedre, og det tror jeg gjelder på tvers av alle hudsykdommer og livsmestring. Og så skulle man på en måte ønske at du hadde fem sånn skikkelig nyvun, altså sånn fantastiske hacks til livet. Mm. Så sier du liksom spis sunt og tren og... være med vennene dine. Altså, det er veldig grunnleggende ting. Hvorfor er dette så utrolig vanskelig å få inn? Det burde jo være en helt standard del av verket, enten du er hudlege eller du er venninne. Hvorfor er det så vanskelig for oss å få til disse kjempeenkle tingene? Ja, godt spørsmål. Det blir jo litt sånn spekulasjoner fra min side, men samfunnet vårt har jo endret seg veldig mye over ganske kort tid, kan man si. Alt er veldig mye enklere på mange måter, som kan gjøre at de enkle tingene ofte gjerne blir litt vanskeligere. Men vi må ha en litt sånn back to basics holdning om alt det som på en måte vi tenker som selvforklarende. Altså, vi distraheres, vi avledes, fokuset vårt endres og så videre, så vi må hele tiden ta vare på disse grunnleggende elementene og hadde helsefordelene ved å være regelmessig i bevegelse, hadde det vært en pille, så hadde vi alle tatt den. Men det er ikke så enkelt. Mye av det vi må gjøre i hverdagen for å skape og øke livskvaliteten har som regel en liten innsatspris, eller at det koster litt. Men at premien på andre siden, eller den opplevelsen og den gode følelsen, gjerne kommer forholdsvis kort. Så jeg tror det er mye med at alt har blitt veldig enkelt, og for enkelt kanskje, altså... Kan vi styre livet vårt på en app? Vi trenger ikke ut av huset for å handle eller treffe folk, og så videre, og så videre. Så ja, det er noen av tingene, tror jeg. Mm. Tenker du at vi kanskje er litt for... Fordi du snakket mye om aksept og det å være litt på stedet hvil, kanskje, også i den mindfulnessen. Er vi litt for ambisiøse? Er det litt for mye greier hele tiden, og så glemmer vi... dette grunnleggende? Ja, det tror jeg. Det er veldig mange arenaer vi skal levere på og prestere på. Jeg tror mange av oss kan sitte med en oppfattelse at ja, men alle andre klarer å levere og prestere på alle disse arenaene, så da må jeg bare gjøre det samme. Mm. Og så ender man med å liksom bite tennene sammen og krumme nakken og bare fortsette. Ja. Ja. Malin, du hadde noe på hjertet.
Nei, så jeg synes jeg så en liten... Nei, jeg var poset. Jeg er enig i den her. Og det er lett å bli sittende hjemme med disse appene, og så får man så massivt mye informasjon om hvordan man skal egentlig leve, hvordan man skal egentlig ikke minst se ut. Mm. Altså det der inntrykket man får av hvordan man egentlig skal se ut, det tror jeg mange har kanskje en ambisjon om å behandle hudsykdommen sin, og så får de dette massive inntrykket om at hvordan det perfekte skal være. Og da vil man jo aldri komme dit. Det vil jo bli, man får, vil jo føle nedlag før man i det hele tatt får begynt. Og det tror jeg er lett at det, ja. Og så kommer man til hudlegen, og så får man reseptene sine, og så kommer man hjem, og så ser man, greier man kanskje ikke i det hele tatt begynne. Man ser jo det at mange ikke engang tar ut reseptene sine, fordi motivasjonen er litt ødelagt. Jeg vet at dere har disse 3 kvarter lange sykepleiesamtalene på Rikshospitalet. Synes du det er en del av løsningen? Ja, jeg synes det er blitt et godt tilbud. Og det, som sykepleier så synes jeg det er veldig tilfredsstillende å kunne jobbe sånn i forhold til hvordan vi har jobbet før. Mm. Så vi har ikke disse instituttene eller satt ned sammen, men vi har sneket oss til noen tiltak. Og det har vært bakgrunnen for det, var at vi så at pasientene kom til smør- og badbehandling. Og så brukte pasientene masse tid på å snakke om alt som ikke hadde fungert. Og det skjønner jeg veldig godt. Hvis du har hatt hudsykdom i 20 år, og fått nye resepter, og du prøver nye ting, og så har du kanskje ikke lært helt nøyaktig hvordan du skal bruke det, og så kommer du aldri i mål. Og da får du et kjempebehov for å fortelle alt du har prøvd, i håp om at det finnes en ny løsning. Mm. Og så brukte de opp hele konsultasjonstiden på å snakke om hva som ikke har fungert, og så går de hjem. Og så har de fått tømt seg, men de har på en måte ikke noe løsning eller noe å jobbe med videre hjemme. Mm. Så det var helt tilfeldig. Jeg tok en videreutdanning i veiledning og coaching, og så jeg det at de metodene vi lærte for konstruktiv samtale, det var tverrfaglig, så det hadde ikke noe med pasienter å gjøre, men jeg så at måten å bruke en sånn samtale litt konstruktivt på passet helt perfekt for mine kroniske hudpasienter. Samme hva slags sykdom de egentlig hadde. Men det der å se litt, ikke bruke opp samtaletiden på å snakke om alt som ikke har fungert, heller si litt om hvordan er ståstedet nå, og hvordan ønsker jeg å ha det. Og da opplever jeg at de aller fleste pasientene har så mye ressurser om sin egen, og kunnskap om sin egen sykdom, at de greier det å se at jo, jeg må kanskje gjøre sånn og sånn for å komme dit jeg egentlig ønsker å være. Veldig mange sier jo at de ønsker å bli friske, og da er det kanskje vår oppgave som helsepersonell å veilede litt på at du kan kanskje ikke bli frisk, men du kan få et godt liv allikevel. Hvis vi har noen redskaper, vi har noen hjelpemidler, og så prøve å komme frem til det som kan fungere for akkurat den personen. Og da holder det ikke med 20 minutter hos hudlegen, for det hudlegen skal finne ut ny behandling, men den samtaletiden vi bruker, den lar vi pasientene få definere hva som er problemet. Og jeg må si at i begynnelsen så var det litt vanskelig å få både sykepleierne og hudlegene til å skjønne at den samtaletiden ikke skulle brukes til å forklare reseptene. Mm. For det er litt sånn vår tanke, at vi skal lære, vi er så veldig ivrige på å lære bort hvordan vi synes at pasientene skal gjøre det. Men det at pasientene selv kunne få lov å definere problemstillingen, det gjorde at de samtalene det blir mye mer nyttige. For da får vi konkretisert det som gjelder den pasienten. Mm. Så jeg synes, og dette er blitt et tiltak, en sykepleiersamtale som pasientene kan henvises til. På like linje som de henvises til hudlege, så kan de også henvises til sykepleiersamtale. Og vi kan ikke skrive resepter, men vi kan kanskje veilede i hva de kan snakke med sin fastlege eller sin hudlege om, for å få hjelp til andre konkrete ting vi ikke kan gjøre. Hva slags tilbakemeldinger får du da? Vi får veldig gode tilbakemeldinger, og flere ønsker flere samtaler. Og vi er ikke sånn kjempegode på markedsføring i de offentlige helsetjeneste, hvordan vi tilbyr. Så vi har kapasitet, og vi har ikke noe ventetid. Og derfor ser jeg ofte at ofte etter 3 kvarter eller en halvtime, så begynner pasienten kanskje da å kunne åpne seg og tørre å snakke om ting som er vanskelig. Mm. Og begynne de siste 5 minuttene med å snakke om hvordan de egentlig har det samme som mannen sin, at det er vanskelige ting. Da vil ikke jeg si at nå ser jeg på tiden at nå har tiden gått ut. Men da sier jeg at vi har tilbud. Du kan komme tilbake og få en ny samtale. Så kan vi snakke mer om det siden. Så veldig mange får flere samtaler. Mm. Ja, det høres. Og kanskje etter et halvt år, hvis de vil prøve ut, se hvordan det fungerer først også. Ja. Mm. Jeg tenker at de er det på.
Ja. Jeg tenker at de samtalene er et kjempefint tilbud til pasientene, og absolutt noe som de vil ha god nytte av. Da. Og det, men nå er jo det noe som da hovedsakelig er på Rikshospitalet, som jeg skjønner og kan henvises kanskje helst for de som bor i området her. Det er jo så viktig å tenke på så stort det norske landet her, at det også er et tilbud for andre ellers i landet. Da. Og at det sikkert vil være et veldig godt tilbud for de som bor andre steder også. Mm. Og på den sjekklisten på de samtalene, så har vi at vi informerer om PEF. Ja. Vi må ha med det, og det tilbudet. Det er sant, og vi startet med, vi hadde også telefonsamtaler under covid, fordi vi så det med konsultasjoner kunne være vanskelig, så da hadde vi telefonkonsultasjoner. Men vi informerer om rådgivningstjenesten dere har. Så det må være et samarbeid. Ja. Har man kapasitet til dette da, når man hører om sykepleiemangel og rådrift av folk som jobber i helsevesenet, har man tid til å sette seg ned og prate med en person om, ja, om egentlig hva som helst i 45 minutter? Eller det, sparer man kanskje tid på det på sikt? Det høres veldig luksuriøst ut, men det er et tilbud, og jeg er så glad for at vi har det. Og når etterspørselen økte, så kunne vi få lov til å utvide med en halv dag. Så det er noe med at det er tilbud og etterspørsel her også. Mm. Og det vi ser er at de pasientene som får ordentlig støtte og hjelp og tips til egenbehandling, de kommer kanskje ikke da til hudlege eller badebehandling eller annen oppfølging. Så vi kan jo på en måte kanskje... Ja, du hadde også noen undersøkelser som viste det at mer den type oppfølging gir besparelser økonomisk. Ja. Og jeg skulle veldig gjerne gjort en undersøkelse på akkurat disse samtalene hos oss. Det har det ikke vært penger til riktig ennå, men vi får bruke den forskningen som er. Mm. Malin, tenker du at dette her er en god løsning da, for å bli, for du har sagt tidligere at du opplever at hudpasientene kanskje ikke blir sett eller ja, hørt, at det ikke er rom for hele deg? Det er det som er problemet. Det er jo en grunn for sånn som meg at jeg kommer til legen. Kanskje jeg er heldig som har, det er ikke alle som er like heldig som meg som har en forståelig fastlege. Men så kommer du, skal du videre til hudavdeling. Vi har hudsykdommer som er så varierende fra dag til dag. Mm. I morgen så kan det være dekt, og dagen etterpå kan det nesten ikke ha igjen. For det er så varierende med den sykdommen. Og det er jo også flere som har hudsykdommer også. Og da også måtte be om henvisning til hudlege. Og så liksom, hvor skal vi henvises? Haukeland har alt fra 6 måneder til 2 år før du kommer inn. Og da er jo du bedre. Du vet ikke hvordan din hudsykdom er om allerede bare om 3 uker, på en måte. Så, og da kan du allerede være bedre, og da blir ikke du tatt like alvorlig. Så sånn tilbud som du snakket om, hadde vært gull. Altså, hatt en like person på i huset til en hudlegekontor hadde jo vært fantastisk. Mm. Men det er ikke så mye jeg ser. Det er jo en grunn for at jeg har vært hos flere forskjellige hudleger, og ikke den faste, samme legen. Det er det jeg savner. Det samme faste personen som ser og hører meg, og forstår og blir kjent med min sykdom. Mm. Enn at jeg må komme til en ny igjen hver gang og fortelle om 29 år med hudsykdom. Mm. Og så skal de forstå meg. Det er ikke så lett. Nei, får du tid i det hele tatt til å gå noe dypere enn bare... Nei, jeg må jo ta det som er der og da. Og så er det sånn, ja, men det er det som funker. Ja, men det funker ikke for min psoriasis. De er veldig flinke til å se sykdommen, men ikke personen. For hos psoriasis-pasienter, så er jo psoriasisen like unik som selve personen. Det som funker for meg, funker kanskje ikke for en annen, og så omvendt. Mm. Så det, ja, det er ikke nok tid, og de 10 minuttene går fort. Ja. Mm. Er dette bekymringsverdig, synes du, Florence, å høre sånn? Ja, jeg hører dette her med diskontinuitet, at å se forskjellige leger, det tror jeg er veldig uheldig. For det er klart, når du skal få behandling, så er det jo viktig å ha, altså bygge opp en tillit, ikke sant? Så man kan jobbe sammen. Ja. Så det er jo veldig gøy. Så sa du 10 minutters konsultasjon. Ja, jeg har ikke hatt vært hos en hudlege lenger enn 10 minutter. Nei. Så det er ikke sant, hvor mye rekker du på 10 minutter? Mm. Men altså disse samtalene er jo, de høres jo veldig bra ut. Man kunne jo kanskje utvidet det til andre deler av Norge. Og eventuelt videosamtaler. Det er jo ikke optimalt, men det kan jo være en løsning da. Jeg har det er et behov. Jeg kan si at jeg har på Haukeland, så mine kolleger på Haukeland er klare over disse samtalene. Yeah. I Trondheim, på hudavdelingen i Trondheim, så har de noe tilsvarende til alle de som går til lysbehandling.
De har kamuflert det litt under dette med opplæring og lysbehandling, men de kartlegger litt hvordan det ligger an da. Jeg underviser på videreutdanning i dermatologi for alle sykepleierne som tar den, og da underviser jeg faktisk i bruk av konstruktiv pasientsamtale som et verktøy. Mm. Sånn at de som blir hudsykepleiere nå har, kan ha litt kunnskap om det og bruke det i sine behandlingssituasjoner. Så vi jobber med saken. Vi prøver å spre det. Det går bra, ja. Tanja, du jobber jo med å på en måte komme inn litt dypere i mennesker. Hvor lang tid tar det egentlig før man får de gjennombruddene, eller hvor man virkelig kan forstå hva et menneske føler og hva de virkelige problemene er? Er det 10 minutter? Altså, noen ganger, i mitt tilfelle, så er det det. For nok, folk har nok gått en prosess før de kommer inn til samtale med meg, og noen umiddelbart nærmest når døra lukkes og de får satt seg ned i stolen, så kan de på en måte slippe litt fasaden. Mm. Så noen vil jeg si at det gjelder. Andre ganger så kan det jo ta litt tid, så må man jo være litt detektiv og være litt nysgjerrig. Men jeg vil si forholdsvis, i og med at dette er liksom samtalepraksis, så kommer vi ganske fort til årsakene, eller noen av årsakene i hvert fall, eller utfordringene. For de har jo gjerne gått og kjent på det lenge, og så har de gått lenge og tenkt på, skal jeg ta kontakt? Og så har de kanskje bestemt seg for å gjøre det, og så er de klare for å på en måte åpne opp. Mm. Hvor lang tid er det du klarer å følge personer med problemstillingene? For det er jo et mål også, tenker jeg, fra hudsiden, at man ikke... Man går ikke i terapi hos en hudlege, men man heller har det, tematiserer ting og klarer å komme litt forbi det eller bearbeide det. Mm. Det å variere veldig. Noen har jeg fulgt over flere år, men mellom 5, 10, 15 er det mange som opplever nytte av. Mm. Mm. Men igjen, alt ettersom problemstilling og sårbarheter og totalsituasjon. Mm. Mm. Kan det være for mye å be om av hudlegene da? At de skal kunne... møte pasienten med på en måte, den kompetansen med psykiatri og psykologi i bunn. De har tross alt utdannet seg i hudfaget. Kunne man tenke seg at det burde være en annen instans som hudpasientene får, og så at den 10-minuttersmodellen, for å sette det på spissen, kanskje er det der du skal gå for å få vite akkurat hvilken prosent av hvilket virkestoff som skal på når på døgnet. Og så går det et annet sted og snakker om resten. Eller tenker dere at hud burde være... at hudlegeyrket burde romme også psyken? Kan jeg ta med deg først, Malle? Ja. Nei, altså, det er jo ikke det at de skal være psykologen vår, men de skal jo se menneske. Så hvis vi finner ut at det er for dypt for de å snakke om hvordan en person har med sykdommen sin, så er det å henvise videre. Absolutt, for da trenger du fagfolk som er ekspert på det psykiske i hjernen. Men det som mange savner når du møter en hudlege, eller en hel lege generelt, er jo den der... forståelsen, se mennesket. De ser sykdommen og ingenting videre. Det var, vi skal fikse sykdommen din. Men her viser jo forskning at psyken og huden har en sammenheng. Så det burde jo vært en liten pekepinn, hvertfall hvordan du skal behandle pasientene. Se pasienten, se personen. Mm. Ja, jeg må si at det er det mange sykepleiere, og jeg tror også sikkert hudleger tenker at jeg har ikke så mye kompetanse om det, så jeg kan ikke åpne den boksen. Og spørre pasientene om hvordan har du det egentlig. Mm. Det er litt skummelt, tror jeg, for mange. Fordi de tror at de må ha så veldig mye psykologisk kompetanse, i stedet for å kunne bare være medmenneske. Mm. Jeg tror mange sykepleiere som har jobbet med hud også i mange år, kan på rams alt om kremer og salver og behandling, men de kan kanskje ikke så mye psykologi, og så tror de at man må kunne veldig mye om det. Jeg er hudsykepleier, jeg er ikke utdannet innen psykologi, men jeg føler likevel at vi kan få veldig mye ut av de timene. Men det som jeg også kan si er at jeg opplever at dette med forventninger, når de kommer til meg som hudsykepleier, så tror de at de skal lære å smøre seg. Hvis ikke de har fått så mye informasjon om samtalen. Men når de kommer til deg, så vet de at ikke de skal ta frem tuben. Ikke sant? Det er en forskjell der. Så mange blir litt sånn overrasket, og så tar det litt tid før de kommer inn på dette sporet, hva som egentlig er problemet. Men når de skjønner at de kan snakke om alt, så kommer det. Og det tror jeg er en god ting. For da vil de kunne bestemme problemstillingen. Men i de samtalene så skriver vi alltid en epikrise, sykepleie-epikrise, og da spør jeg alltid pasientene om ønsker de at jeg skal sende dette som et dokument til fastlegen.
For vi kan på Rikshospitalet, som er spesialisthelsetjeneste, vi skriver jo ofte da epikrise til fastlegen. Og da blir de litt sånn overrasket, og så, veldig mange, og så sier de, å ja, kan du det? Det hadde vært kjempefint. For i denne epikrisen så står det jo hva vi har snakket om, som kanskje ikke bare handler om huden, men det handler om hele livssituasjonen, hvordan de egentlig har det. Og det har de kanskje ikke fått tid til å snakke med fastlegen om, eller de føler at kanskje ikke de blir tatt alvorlig hvis de begynner å snakke om det, når de egentlig har et hudproblem. Så det er en sånn måte vi kan hjelpe pasientene til å på en måte vise at her er det en kompleks problemstilling som vi kan også få hjelp videre av fastlegen. Katrine? Ja, jeg tenker jo også at når vi nå, også med denne konferansen, vi har jo snakket om det tidligere, hvordan huden og psyken henger så tett sammen, og at vi vet at det å leve med kronisk hudsykdom fører til psykisk helseplager og redusert livskvalitet, og mange føler seg ensomme, føler på sorg, smerter, og også angst og depresjon, som vi også vet at de kan få. Mm. Og da tenker jeg at det er viktig å, om det er hudlegen, eller om det er på, gjennom en sykepleiersamtale, også en fastlege, eller hvem som har det ansvaret, det er i hvert fall, mener jeg at helsevesenet har et ansvar for å møte hudpasientene med et tilbud for å gi dem den støtten i det. Det ligger ikke på pasienten selv å skulle klare å kartlegge og manøvrere i det selv. Da. Det kan være ganske vanskelig. Mm, absolutt. Og et siste tema da, som vi ikke har vært innom enda, det er jo at, eller vi snakker veldig mye om at mennesket som et biologisk hud og psykologisk sinn, men hva med det sosiale oppi alt dette? Vi skal jo også være i jobb, vi skal være kjærester kanskje, vi skal kanskje være foreldre, barn. Det er mye, mange roller man skal oppfylle. Er det noe dere får mange samtaler om? Sånn, hvordan mestre livet, mestre arbeid, mestre det å fungere som et sosialt vesen? Ja. Det får, ja, de fleste samtalene omhandler liksom totalen, og jeg har også den tida til å kunne snakke om det de trenger å snakke om, og så velger vi gjerne kanskje noen av de utfordringene som de opplever som verst akkurat der og da, og så går vi inn i det, og som du nevner opp, det er veldig mange forskjellige problemstillinger som kan følge med, og mestre, vi snakker litt om det med mestring og aksept, og Tonje var jo inne på det også i sted, men det tror jeg er også veldig vanskelig, og alle de tingene som det med å skulle gå i seg selv og reflektere over hvilke utfordringer har jeg, og hvordan skal jeg løse det, hvordan skal jeg tilrettelegge best i hverdagen for min psykisk helse og emosjonelt, og i samboerforholdet eller på jobben min, hvordan skal jeg kommunisere? Altså det tror jeg er ganske vanskelig for alle mennesker, også hvis du i tillegg har en kronisk hudsykdom, eller en kronisk sykdom, da, så er du veldig, blir man jo gjerne veldig sliten, det er noe som varer hele tiden. Så, og da skulle du ha det ansvaret for å finne ut av de tingene selv, eller det tror jeg er ekstra krevende da. Og det er den instansen dere skal være da, hvor man kan ringe og er viktig bruk av rådgivningstjenesten? Det er i hvert fall et tilbud hvor man kan komme og snakke, ringe og snakke om de tingene. Nå har jo jeg den kompetansen jeg har med min bakgrunn som sykepleier og jobber som rådgiver. Og, altså det jeg kan hjelpe med, eller vi kan tilby i rådgivningstjenesten, men det er jo også viktig å se på hvem de kan trenge å snakke med. Da. Mm. Det er også veldig viktig å prøve å henvise dem til en annen, eller riktig instans. Da. Jeg tenker på det du sier med å mestre hele pakka. Og det opplever jeg at veldig mange kommer og har kjempedårlig samvittighet. De har dårlig samvittighet for mannen sin, de har dårlig samvittighet for barna sine, for jobben. Og så har de dårlig samvittighet, for de får aldri behandlet seg. Og da, de blir så overmannet av dårlig samvittighet, for alt de ikke får gjort. Og så endrer det med at de ikke behandler seg i det hele tatt, og så blir de verre i hudsykdommen, og så, ikke sant, det baller på seg. Så det er noe med å få tid til å sette seg ned og reflektere over hvilke ting skal man ta tak i. Man bør ikke gjøre alt på en gang. Og jeg føler at mye av den jobben jeg gjør, det er å senke forventningspresset litt, altså senke nivået for hva de må få til. De har kanskje på resepten sin da, at de skal smøre seg to ganger daglig, pluss to ganger i tillegg med fuktighetskrem, pluss gå til lysbehandling tre ganger i uken. Altså, og i tillegg så skal de hente barnehagen, gå på jobb og være kjæreste. Altså, det går jo ikke opp. Nei, det gjør ikke. Og det da kanskje sier at, ok, den smøringen, den har ikke blitt noe av i det hele tatt, fordi at de har hatt så høyt forventningspress på at de skal smøre seg så innmari mye. Så da kan jeg si da, som hudsykepleier, at ok, hvis du begynner med å smøre to ganger i uka, så er det bedre enn ingenting. Og så kan vi ses igjen om to uker, eller tre måneder. Og så kommer de tilbake, og så har de ja, kanskje begynt litt grann, og så ser de at de faktisk da får de effekt, for da
dette med den psykiske biten, det å ikke ha det der presset helt der oppe, bare det seg selv har gjort at de har blitt bedre av hudsykdommen. Mm. Så det der med å senke skuldrene litt, de har liksom på seg at de skal slutte helt å røyke, de skal smøre så mange ganger, de skal begynne å trene 3 ganger i uken, ikke sant? Det er jo ingen som får til dette. Nei, og det i tillegg da, til at man, altså, ja, som alle det du nevner opp, og i tillegg så hvis man sliter, man er sliten, man klarer kanskje å konsentrere seg, det er dårlig søvn, det er mange ting som påvirker da, så er det jo desto viktigere at man kanskje har støtte i akkurat den prosessen. Mm. Og det er jo det de trenger. Mm. Tanja? Ja, så lyst til å bare løfte frem mulighetene som ligger i dette med pasientorganisasjoner og lokallag, altså at vi også kan løfte blikket ut mot det som skjer her i dag, fordi igjen det å bli forstått, bli sett, bli anerkjent, bli tatt på alvor, høre om andre som opplever mye av det man selv står i, det kan også være med på å senke press og forventninger, og det er jo mye som rører seg i Norge innenfor lokallag og foreninger, men bare det å høre om at det finnes PEF Ung, tenker jeg, at det er lokallag, sånn som Selvhjelp Norge er også en sånn lokallagsorganisasjon hvor man kan komme og snakke sammen uavhengig av liksom hva som er årsaken til livsutfordringene dine, men også kanskje det å tørre å snakke med kollegaen eller naboen eller foreldre, altså at vi tør å åpne oss litt mer, for det er jo mye av det samme vi strever med, og bare den åpenheten kan være med og gjøre at vi liksom, ok, kjenner på litt tilhørighet, kjenner kanskje på litt lavere skuldre, eller får noen råd og erfaringer fra andre som kanskje har gått samme vei. Så jeg har bare lyst til å fremme det som skjer her i dag og på andre arenaer også. Mm. Malin, du skal få siste ordet. Takk. Jeg bare tenkte på det med arbeidsplasser og som unge når du skal ut i arbeidsmarkedet. Hvor vanskelig det kan være å være på jobb, og hvor vanskelig det kan være overfor hvis du har en arbeidsleder som ikke helt forstår din sykdom. Det er at du må dekke deg til, eller at du kanskje gjør det ut fra type forskjellige jobber. Jeg må jo grense ned noen av behandlingene jeg utfører på min jobb ved utbrudd, sånn som jeg kanskje hjelper massasjebehandlinger eller de type behandlingene der når jeg har psoriasis, for jeg bruker jo hele kroppen når jeg jobber. Eller hvis jeg skal gjøre ansiktsbehandlinger, så kanskje jeg bruker hendene hvis jeg er veldig mye der. Og da er det da vil de helst at jeg skal sykemelde meg, noe som kan gjøre meg mer syk, for da stresser jeg over på jobb. Og det hører jeg jo igjen og igjen med andre mennesker som har denne sykdommen. Hva gjør vi på jobb når ikke arbeidsplassen tillater å tilpasse seg videre på min sykdom? For det er veldig få som opplever det da. Så det er mange som gruer seg til å komme seg ut i arbeidslivet, fordi da må du sykemelde deg for å kunne bli bedre da. Du kanskje blir bedre og jobber samtidig. Mm. Det blir satt på litt sånn tabu, rett og slett. Absolutt, og det er et stort og viktig tema også. Men vi rekker dessverre ikke så mye mer nå. Tida flyr fra oss. Jeg tar i hvert fall med meg både veldig mye utfordringer i helsevesenet som dere peker på, men det virker som det er kjempemye håp og en lysere fremtid. Vi har kunnskapen, vi har masse tiltak der ute, vi har pasientorganisasjoner, vi har en mulighet til å få det veldig mye bedre på hudpasienter enn det det har vært. Absolutt. Mm. Dere skal få noen blomster på siden der, og til dere som sitter her, ja, en applaus fortjener dere selvfølgelig. Og til dere som sitter her fysisk med oss, så er det i hvert fall litt grann lunsj og mat å finne. Det er utenfor, og så er det 30 minutters pause, så da ses vi igjen her 14:15. Da setter vi i gang igjen, dere. Håper dere fikk nok tid til å både få snakket litt med hverandre, spist litt, samlet litt energi. Vi skal inn i siste delen av programmet nå. Og den delen her, den starter med 2 til forelesninger. Og den første forelesningen, det handler jo om noe man på et vis skulle ønske var litt unødvendig å snakke om. For man tenker seg jo at sykdommer og symptomer, det er jo ikke noe noen ønsker seg. Og derfor så burde det ikke være slik at noen tilstander har masse stigma og skam knyttet til seg. Men så har vi gjort undersøkelser på dette da. Hva er det vi leger oppfatter som høyprestisjetilstander? Og hva er det som er lavprestisjetilstander? Ord som egentlig er rart eksisterer. Og det viser seg jo at de tilstandene som vi ser mest ned på, i mangel på noe bedre ord, det er de som kanskje ikke synes så godt.
Og et eksempel på det er jo slitenhetsproblematikk. Smerter også for den saks skyld. Det synes jo ikke, det er bare noe du bærer med deg. Og fatigue er kanskje et av de aller beste eksemplene på dette. Man opplever noe, omverdenen ser det ikke objektivt. Nå er det veldig lett å tilegne det til personlige egenskaper. Ja, men at det bare er du som burde skjerpe deg, da. Slutt å være sånn. Jeg kjenner jo andre med den samme hudsykdommen som ikke har det sånn som deg. Og derfor er det veldig fint med det foredraget vi skal ha nå, som skal forklare oss litt om ikke bare at det er vanlig, men at det er nesten biologisk koblet. At hudsykdommer kan føre til fatigue, slitenhet og nedsatt evne på en måte som ikke alltid synes. Og for å snakke om dette, så har vi en mann som er professor emeritus ved forskningsavdelingen på Stavanger Universitetssykehus. Og det er blant annet, for det var veldig mange titler å ta av når jeg googlet han. Men velkommen skal det være, Roald Amdal. Tusen takk skal du ha. Og takk for at jeg får lov til å komme her og snakke om et emne som har interessert meg i veldig mange år. Og som jeg vet at mange plages med. Min interesse for fatigue, det begynte for ganske mange år siden. Jeg skulle ta doktorgraden min i Tromsø på sykdommen lupus. Lupus er en autoimmunsykdom, på samme måte som egentlig psoriasis er det, immunforsvar og angripe kroppen selv. Og i den forbindelse så var jeg veldig opptatt av dette med kognisjon, altså dette med hukommelse og tenkning og slike ting, hvordan det påvirket pasienter som hadde lupus. Og at det kanskje var det største problemet som de hadde. Det så jeg snart at det ikke var tilfelle. Det største problemet var det at det var så mange som var så ekstremt utmattet, uten at de egentlig hadde noen god forklaring på dette her. Og det ble på en måte ganske sånn sterkt for meg etter hvert. Og jeg tenkte sånn at dette kan ikke være bare innbildning. Dette må ha noen ting med biologi å gjøre. Dette må ha noen ting med hjernen å gjøre. Dette må ha noe med, holdt på å si, kanskje gener å gjøre også, som gjør at folk blir så grassat satt ut. Så det var begynnelsen på min interesse for dette med fatigue da. Og siden jeg har fortsatt med det, og i Stavanger har vi en ganske svær forskningsgruppe som har jobbet med det. Vi har vel uteksaminert kanskje 10 doktorgradskandidater som har jobbet mer eller mindre med fatigue gjennom de siste årene. Så i dette foredraget vil jeg først forsøke å si litt om fatigue. Hva er det for noe? Forsøke å definere det. Og så kommer jeg til å si litt om fatigue ved ulike sykdommer. Jeg kommer til å touche inn på litt med hud og psoriasis og slikt, men også en del andre sykdommer for å illustrere fatigue. Så, hva er det som gjør at vi får fatigue? Mekanismene som gir fatigue, kanskje det er det litt vanskeligste, men jeg skal forsøke å gjøre det så enkelt som jeg kan. Og det er ikke så enkelt. Og så til slutt så skal jeg si litt om behandling. Hvis vi da forsøker å definere fatigue. Det er en amerikansk nevrolog som har vært veldig opptatt av fatigue ved multippel sklerose, en annen autoimmunsykdom. Og Laurine Krupp heter hun, og hun sier at fatigue, ja, det er en overveldende følelse av trøtthet, det er en mangel på energi, og det er en følelse av utmattelse. Og det synes jeg er en veldig, veldig god beskrivelse av fatigue, hva det er for noe. Jeg gjorde for noen år siden også det man kaller for en kvalitativ studie på fatigue ved Sjøgrens syndrom, som er en annen slik autoimmunsykdom, og forsøkte å definere fatigue. Det var Anne-Marit Mengsol, som er professor her ved Universitetet i Oslo, som var hos oss og gjorde den studien. Og det som det endte opp i var det at fatigue ved Sjøgrens syndrom, den var alltid til stede, den var ever present. Den fluktuerte over tid, og den var helt umulig å kontrollere. Det var en liten sånn aha-opplevelse for meg, fordi jeg trodde at folk som har fatigue, at de hadde mer eller mindre det samme nivået hele tiden. Altså uansett om det var i begynnelsen av uka eller slutten av uka, så lå de der. Men det viste seg at det varierte over tid. Så er jo dette, det vet jo alle som plages med fatigue, at det har mange kostnader. Det fører til sykemelding, fører til arbeidsuførhet.
førte konflikter i heimen, for det, du kommer deg ikke opp, du kommer deg ikke i gang, ikke sant? Skal ikke du lage mat, skal ikke du gå på jobb eller et eller annet sånt. Konflikter på jobben, du ser jo så fin ut, hvorfor kan ikke du jobbe, ligge bare hjemme? Og det fører selvfølgelig til en sosial tilbaketrekning, ikke sant? Du vil ikke møte folk face to face når du har det på dette vis og møter slike holdninger. Kanskje også noe av den sosiale tilbaketrekningen er en biologisk funksjon, skal vi forsøke å komme litt tilbake til senere. Og alt i alt så er jo dette høye kostnader for samfunnet, men også for den enkelte. Så er det en viktig ting, og det er det at kronisk fatigue, det forekommer veldig mange ulike typer sykdommer. Skal vi se. Det forekommer... Skal vi se, er det kanskje den jeg skal... Ja. Det forekommer ved alle... Det virker kanskje ikke. Nei, ok. Se på den øverste. Ved alle kroniske betennelsesykdommer, ved alle autoimmune sykdommer, slik som ved leddgikt, ved lupus, ved Sjøgrens syndrom, ved psoriasis, ved tarmsykdommer som skyldes immunforsvaret, ulcerøs kolitt og morbus Crohn, cøliaki for eksempel, og en rekke andre slike kroniske betennelsesykdommer. Det forekommer ved kreft. Kanskje en 50-60-70% av alle som har kreft, det har cancer-related fatigue, kreftrelatert fatigue. Vi ser det ved nevrodegenerative sykdommer, slik som Alzheimer sykdom og Parkinsons sykdom. Infeksjoner, alle infeksjoner, kortvarige infeksjoner og kroniske infeksjoner, så har vi fatigue. Så ser vi det med hjerneslag, merkelig. Post-stroke fatigue, altså fatigue etter du har hatt hjerneslag. En litt sånn merkelig fenomen, men som absolutt lar seg forklare biologisk. Og så ser vi det med søvnsykdommer, og da tenker jeg ikke det å sove dårlig om nettene, men det at du har for eksempel søvnapné, eller at du har narkolepsi, som er en egen sånn søvnsykdom. Og ved en rekke andre sykdommer. Da er det slik, hvordan kan vi på en måte måle fatigue og si at hvis du har så og så mye fatigue, så blir du ikke akkurat invalidisert, men at det påvirker dagliglivet ditt. Ja, det er det flere selvfølgelig måter å gjøre på. Det som vi har gjort er å bruke tre forskjellige slike skalaer. Noe som kan FAS, noe som kan FSS og SF36. Det er tre forskjellige måter å måle graden av fatigue på. Det er selvfølgelig spørreskjema det dreier seg om. Og så har vi sagt som så at vi har definert et visst skal man si, poeng på de instrumentene, som er det vi kaller for klinisk signifikant fatigue. Altså så mye fatigue at det påvirker dagliglivet i betydelig grad. Og da ser vi det at ja, faktisk... Det var ikke så enkel denne greia der. Cirka 50% av alle mennesker som har psoriasis har så mye fatigue at det påvirker dagliglivet i betydelig grad. Og det som er rart er at det gjelder også for andre sykdommer. Stort sett 50%. Og da er det jo selvfølgelig også slik at noen mennesker som for eksempel har psoriasis, ja, de har ingen fatigue i det hele tatt, mens andre har ekstrem fatigue, og så ligger de fleste imellom på et eller annet vis. Og hvorfor er det slik? Ja, det tror jeg vi har med gener å gjøre. Jeg skal komme litt mer tilbake til det. Ja, så er det dette da. Kan det ha med fatigue å gjøre? Sant? Ja, det er altså noe som heter kyssesyke. Og det får du selvfølgelig ikke av å kysse, men det er en virusinfeksjon som heter Epstein-Barr, eller som kalles for mononukleose, og som skyldes et virus som heter Epstein-Barr. Og det har nesten alle hatt. Får du som oftest i ungdommen, ikke sant, i den tiden som du kanskje kysser mest, sant? Og når du har den, så er du ganske steinsjuk, og du har kraftig fatigue. Og etter hvert så eliminerer kroppen viruset, og fatigue forsvinner hos de fleste.
Men hos noen så fortsetter det, i måneder og år etterpå. Og hvorfor gjør de det? Det kaller vi for postviral fatig, antagelig for det at genene ikke skrus av som gir fatig. Så vi ser det ved alle infeksjoner. Og med covid så ser vi det at ja, det hyppigste symptomet eller fenomenet ved covid, det var fatig. Og så er det jo slik at vi har noe som kalles for long-covid, og det er denne her tilstanden som en del, kanskje 10%, utvikler etter covid-infeksjon, som domineres av fatig, først og fremst. Men en rekke andre fenomener i tillegg, men fatig. Hvorfor er det sånn? Ja, jeg tror det har med gener å gjøre. Vi har et prosjekt på dette nå, som vi holder på å undersøke. Så må vi si litt om dette med ME, eller myalgisk encefalopati, kronisk utmattelsessyndrom. Det er der veldig mange sterke meninger om, og forskjellige oppfatninger. Det er på en måte, hvis vi skal si det enkelt, en uforklarlig fatig. Ikke sant? Det er liksom, du har ikke noen sykdom som ligger bak det. Det gir masse andre symptomer i tillegg til utmattelse, men tilsynelatende kan få inntrykk av at dette er noe som er veldig hyppig. Slik er det ikke. Hvis vi ser på denne oversikten her, så ser vi det at her ser vi, her ser vi prosent her av befolkningen, og så ser vi det at ME ligger på, ja, det under en halv prosent i hvert fall i befolkningen. Hvis vi tar inn alle som har en eller annen autoimmun sykdom, leddgikt, psoriasis, MS eller whatever, og så sier vi sånn så at halvparten av deg har fatig. Ja, da ser vi, da kommer vi opp her, kommer vi opp i ca. 3%, fordi at en plass mellom 25% av befolkningen har en autoimmun sykdom. Mellom 25%. Så legger vi til det med kreft. Ja, ca. 5% av befolkningen lever med kreft. Halvparten av deg har fatig, sant? Det kommer jo opp her. Og så kan vi ta nevrodegenerativ sykdom. Alzheimer er vanskelig å få et tall på, men Parkinson har vi gode tall på. 2% av befolkningen. Halvparten av deg har fatig. Da kommer vi opp der. Det som vi ser her er at det er det aller, aller fleste som har fatig, det har en grunnsykdom. Så dette er mye, altså fatig er mye, mye mer vanlig hos de som har en grunnsykdom. Dette er ikke noe ny kunnskap. Hippokrates, legekunstens far, han sa allerede 400 år før Kristus, så sa han det at spontaneous lassitude indicates disease, altså det at du blir utmattet og trøtt uten at det er noen åpenbar årsak til det, det betyr at du er syk. Sant? Og sånn er det. De fleste med kronisk fatig, de har en grunnsykdom. Så dette med å måle, bestemme hvor mye fatig, hvordan kan jeg si at jeg har mer fatig enn du? Ja, det stort sett så er det, det spørreskjema som det går på. Det er noen som mener det at fatig har flere ulike dimensjoner, altså at fatig for eksempel påvirker muskulatur, at du har en sånn trøttbarhet i muskulatur, at du har en mental fatig, at du har en kognitiv fatig, at du kanskje har også andre former for fatig. Det tror ikke vi noen ting på. Vi tror at fatig bare er fatig, men påvirker andre dimensjoner av på en måte livet. Men det er der ulike meninger om. I de senere årene er det også kommet dette med bevegelsessensorer som du kan koble på deg, smarttelefoner og dingser og sånn, som på en måte registrerer bevegelse på deg. Du måler ikke direkte fatig på det viset der, du måler mer bevegelse, men selvfølgelig er det på et vis koblet opp mot fatig. Ja, hvordan skal vi da få en fornuftig
forståelse av fatigue. Det er mange ulike meninger, og mange sterke meninger, og mye sånn fenomenologi, ikke sant, ut og gå. Så hvordan skal vi forstå dette her på en rasjonell måte? Da må vi tenke litt på andre ting. Tenk på smerte. Smerte, hvorfor har vi smertefølelse? Ja, det er jo ikke for at vi skal ha et helvete mens vi lever. Det er jo for å beskytte oss, ikke sant? Det er for å beskytte livet, og ikke ødelegge kroppen som vi dør. Og så må vi tenke på immunsystemet. Hvorfor har vi immunsystemet? Vi har ikke immunsystemet for at vi skal få autoimmune sykdommer, sant? Vi har immunsystemet for å beskytte oss mot infeksjoner og mot kreft. Og så fatigue. Hvorfor har vi fatigue? Ja, fatigue har vi også for å beskytte livet vårt. Det høres veldig rart ut, men da må vi se det på et litt større perspektiv, og da må vi trekke inn det som kalles for sykdomsadferd. Og sykdomsadferd, det er det som vi får når vi får influensa, eller annen virusinfeksjon, eller bakterieinfeksjon, eller whatever. Da blir vi søvnige. Vi får fatigue. Vi blir litt nedstemte. Vi trekker oss tilbake. Jeg har ikke noe særlig lyst til å snakke alt for mye med andre mennesker, mens vi ligger sånn, som det der. Og så får vi redusert appetitt, og har ikke lyst til å, ikke noe særlig tørst heller. Så hvis man husker når man var små, ikke sant, så kom kanskje foreldrene og sa, må du drikke, må du spise, sant? Du som er syk, så må du spise. Helt umulig. Også grooming, altså dette, du bryr deg ikke så mye lenger om hvordan du ser ut, altså whatever, ikke sant, jeg er syk, jeg bryr meg ikke. Og libido redusert seksuell interesse også, forsvinner også, mer eller mindre. Hva er det for noe? Ja, det er akkurat det samme som vi ser hos dyr, og alle som har hatt hund og katt og slike ting, og kjæledyr, kanskje dyr på gård og sånn, det vet jeg at når de blir syke, så stikker de av, det trekker seg vekk, så ligger det en eller annen plass. Og du kan gi deg så mye fin og god mat du bare vil, og prøve å stelle med og sånn, det er helt uinteressert. De har sykdomsadferd, sickness behavior. Og i sickness behavior, i sykdomsadferd, så er fatigue en helt vesentlig komponent. Helt vesentlig komponent. Dette lar seg ikke kontrollere, dette er de gener som styrer. Vi kan ikke bestemme oss for at vi ikke skal bli syke, at vi ikke skal føle oss syke. Det er gener som styrer det. Er det noen som vet hva dette her er for noe? Det er flaggermus, sant? Og flaggermus, de sover om dagen, de sover veldig tett sammen. Når flaggermus blir syke for en infeksjon, så sover de mye lenger ifra hverandre. Og det gjør de ikke for at de er så intelligente at de vet at ikke de ikke skal smitte det andre med virus, men det er fordi at de har sickness behavior, og i det så ligger sosial tilbaketrekning som en biologisk komponent. Ok, hvordan kan vi da tenke oss at fatigue oppstår? Ja, fatigue, det oppstår igjen. Og hvis vi da ser det veldig enkelt, så er vi her ute, så er det virus eller bakterier eller greier sånn som kommer inn i kroppen. Det møter det immunforsvaret, og immunforsvaret med forskjellige celler aktiveres, produserer viktige, det vi kaller for cytokiner, spesielt det som heter interleukin 1 beta, det diffunderer inn i hjernen, og aktiverer spesielle celler i hjernen, som gir fatigue, eller sickness behavior. Dette skjer i et område som vi kaller for hypotalamus, der det er helt klart definerte, mer eller mindre i dag, slike celler. Og dette er noe som er veldig konservert gjennom evolusjonen, altså gjennom utviklingen av dyr og mennesker, så finner vi dette som gjennomgående hos alle. Det er en overlevelsesfaktor for det at dyr som har den evnen, millioner år tilbake i tida, de trekte seg tilbake, de lå en eller annen i det hule en eller annen plass, ikke sant, og de var syke, de ble ikke spist, de ble ikke funnet av predatorer og spist, kom ut igjen når de var ferdige, og kunne da levere genene sine videre, ikke sant, slik at de, på den måten har vi fått denne genetiske
disposisjonen til å få fatigue når vi får infeksjoner og skader og slike ting. Dette er det vanskelig, men slik er det. Så må vi huske på dette. Hvordan er det med kroniske sykdommer da? Ja, ved kroniske sykdommer er det akkurat de samme mekanismene som aktiveres som ved infeksjoner, for eksempel. Det er akkurat de samme mekanismene. Og derfor så blir sykdomsadferd og fatig, det blir kronisk, og så blir det helt meningsløst. Sant? Det er ingen mening i å ha fatig hos oss i dag. Men det er noe vi bringer med oss av gener. Ok. Vi har jobbet mye med molekyler, cytokiner, stoffer som har med å gi dette fatig og sykdomsadferd. Vi har jobbet mye med spinalvæske eller ryggmarksvæske, fordi at hjernen ligger jo i bada i ryggmarksvæske, og det er et veldig, veldig bra medium å forske på i forhold til for eksempel i blod og sånn. Det er mye nærmere det som skjer inn i hjernen. Og det som vi så for mange år siden var det at interleukin-1-systemet var veldig viktig. Her på denne skalaen her så er det graden av fatig. Her er det 0. Her er det 100. Da ligger du helt flat i senga, holdt det på å si. Og her er graden av aktivering av dette interleukin-1-systemet. Og da ser vi det at desto mer fatig du har, desto mer aktivering har du av dette systemet ditt. Og da gjorde vi noen sånne studier ganske tidlig, der vi ga et stoff som blokkerer interleukin 1, som altså hemmer det. Og da ser vi det at på dette her er det også graden av fatig her. Og så er det uke 0 og 4 og 8. Og dette var pasienter med leddgikt som fikk sette sprøyte hver eneste dag. Og da ser vi det at fatig falt ifra nesten 75 til ned på 40, i hvert fall i løpet av en måned, og enda lenger ned i løpet av en måned til. Slik at dette på en måte viser veldig godt at, hvordan det henger ihop. Ok, sykdomsaktivitet og fatig. Man skulle tro at desto sykere du var, desto mer fatig har du. Sånn er det ikke. Det er ganske rart, sant? Men det er en forklaring for det også. Og det gjelder uansett om du har leddgikt, eller om du har psoriasis, eller andre sånn, så er det koblet ifra hvor syk du er. Dette er en studie vi gjorde på psoriasis for noen år siden. Og da ser vi, det er noe som kaller for PASI, og det er der sikkert mange som vet hva det er for noe. Graden av psoriasis, sant? Alvorligheten av psoriasis. Og det er ingen sammenheng mellom graden av psoriasis og graden av fatig. Covid? Hva ser du? Kan vi gjøre det etterpå? Ja. Også med covid ser ut som at uavhengig hvor syk du var når du hadde covid, så er ikke persisterende eller long covid avhengig av hvor syk du var. Sant? Hvis du var litt syk, så kan du få long covid. Var du veldig syk, kan du også få long covid. Ikke noe forskjell på det. Ja, og da, dette betyr jo at det må være andre mekanismer som gir fatig enn bare denne her inflammasjonsprosessen, denne interleukin 1 som jeg snakker om, og det er det. Det er en rekke andre slike, og dette er bare et litt sånn eksempel på å illustrere at vi har denne interleukin 1-greia her, så har vi noe som heter S100B, og så har vi hypokretin blant annet, og interleukin 6. Så det er mange slike faktorer som spiller sammen og som påvirker hjerneceller til å gi fatig. Hypokretin, det har med søvn å gjøre. Det er det hormonet som regulerer søvn og våkenhet. Skulle bare mangle om ikke det var koblet på dette med fatig, ikke sant? Så der var Herre tidlig ute og forstod hvordan han skulle gjøre det. Ja, hvilke faktorer er det som påvirker fatig ved psoriasis da? Ja, det er de klassiske. Det er smerte. Desto mer smerte du har, desto mer fatig har du. Og det er depresjon. Desto mer depresjon du har, desto mer fatig har du. Det gjelder for alle sykdommer, uansett.
Hvorfor er det sånn? Uansett hvorfor en sykdom jeg ser på, om jeg får tid, så er denne, så finner vi dette sammenhengen. Ja, depresjon gir jo fatig i seg selv. Spørreskjemaene som vi bruker for å måle depresjon og måle fatig, har veldig mye av de samme elementene i seg, så vi får en kunstig sammenheng, hvis ikke vi tenker på det. Er det felles biologiske signalveier? Ja, det er det definitivt. Dette med sykdomsadferd, som jeg viste i sted, det, når det aktiveres, så gir det både fatig og depresjon. Det er en del av pakka, på en måte. Og så hos den enkelte, så er det kanskje en kombinasjon av dette som bestemmer hvor mye fatig du har. Ja, og dette har vi tenkt mye på og jobbet mye med, og med ryggmargsvæske så har vi gjort veldig sånn nøyaktige undersøkelser. Vi har brukt blant annet det som kalles for massespektrometri, og ved hjelp av det så kan en identifisere kanskje 1000-2000 ulike stoffer i ryggmargsvæske. Og så ser vi, ja, er det noen av de stoffene der som er som er hos de som har fatig og som ikke har fatig? Ja, visst, helt klart. Og det som er kanskje vel så interessant er det at vi finner en rekke slike stoffer som er assosiert med depresjon i ryggmargsvæska til pasienter som har fatig. Slik at fatig og depresjon, det hører sammen. Så skal jeg si mot slutten litt om behandling. Ikke mye, for det er ingen veldig god behandling per i dag. Men vi har noen prinsipper. Og det ene er det vi kaller for kognitiv atferdsterapi. Og det er det. Hvis noen husker kan for mange år siden, så var det i media så var det et med lightning-prosess som var veldig populært. Folk reiste til England, ikke sant? Som hadde ME og slike ting, og var der borte i helg, kom tilbake, så var det helt fine. Men det det dreier seg om er å forsøke å avlære en formålsløs takling av fatig. Altså, det å ha fatig kan føre til at du får mange andre problemer, og bruker veldig mye energi på å tenke på dette. Og så er det på en måte å avlære seg dette, og ha en mer sånn positiv tenkning og holdning. Det har effekt hos noen, ser det ut som. Det er ikke alle som er enige i det, men det ser ut som det kan ha en viss effekt. Og så er det kondisjonstrening. Og det har effekt hos alle. Uansett hva slags sykdom du har, så har kondisjonstrening effekt. Smertebehandling. Behandle smerter hos de som har det. Da får du mindre fatig. Og så er det det vi kaller for biologiske medisiner, som sikkert mange kjenner her. I dag har vi mange forskjellige stikker, og de har også effekt på fatig. Gammeldagse medisiner som prednisolon og metotrexat og slike ting har ingen som helst effekt på fatig, fordi at biologiske medisiner virker på cytokiner i hjernen, og det gjør ikke de gammeldagse medisinerne. Eksempler på slike biologiske medisiner. Dette er et eksempel fra psoriasis, en studie vi gjorde for noen år siden. Masse forskjellige studier av behandling av psoriasis, og hvordan dette går med fatig. Og det viser, alle sammen viser det, at det har en positiv effekt. Altså biologisk behandling minsker fatig hos psoriasis-pasienter. Helt til slutt, andre. Ja, det finnes noe veldig kult nå. Og det er det vi kaller for transkutan stimulering. Det er en nerve i kroppen, som vi kaller for vagusnerven, og den er koblet opp slik at den også påvirker immunsystemet. Så når den stimuleres, for den har en sånn på en måte et felt her, som vi kan stimulere den med, da reduserer den aktiviteten i immunsystemet. Til slutt, oppsummering. Fatig. Det forekommer ved mange forskjellige sykdommer, og de fleste som har fatig, de har en grunnsykdom. Fatig er en del av denne pakka som vi kaller for sykdomsadferd, depresjoner og andre sånne ting. Det
Det er et genetisk grunnlag for det. Vi ser det gjennom evolusjonen, går igjen hele tiden. Det er molekyler som gir, som signalerer fatigue. Og skal ikke gå inn på mer dette, men betennelse, inflammasjon og smerte og sånn, er det som gir opphav til denne fatigen. Og så må vi ikke glemme da at det er andre faktorer som modulerer fatigue. Sant? At psykosociale faktorer påvirker i høyeste grad hvordan du opplever fatigue. Og biologisk medisiner og kondisjonstrening, det er i dag de viktigste behandlingsmåtene vi har. De er ikke veldig effektive, men de har en viss effekt. Takk. Før vi slipper deg fri, så skal du få et raskt oppfølgingsspørsmål. Ja. Solen er på. Ja, på. Du var inne om det her med PASI. For oss som har rest i en mannsalder eller kvinnealder til behandlingsreser rundt omkring og vært hos forskjellige hudleger, så er det sjelden eller aldri de samme resultatene du får. Så det må jo danne et grunnlag for noe som ikke dere kan være helt fornøyd med når dere skal nå virkelig studere det. Hos meg har det skjelt helt fra 6 til 36 i løpet av 2 år, uten at noe var endret. Nå er ikke jeg hudlege, slik at jeg skal ikke ta skylda for det, men generelt sett så er PASI en målemetode for graden av psoriasis, som jo er internasjonalt akseptert at det er en god, et godt mål på hvor kraftig psoriasisen din er. Så det må vi si, og det er jo ingen tvil om at dette er ikke koblet opp mot det å ha fatig. Nei. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja, vi hørte at noe av det viktigste for fatigue er graden av smerter man har, og vi kan jo ikke snakke om psykisk helse og huden heller uten å snakke om de hudlidelsene som fører til smerter. Og da gjelder det jo både å forstå hvordan smerter kan gi økt psykisk eller psykosocialt lidelse, og vice versa da, hvordan kan økt eller vansker med psyken gi mer smerter. For å forstå dette, så har vi jo da med oss en som forsker nettopp på disse tingene. Revmatolog med spesiell interesse i psoriasis artritt, Karen Minde Fagerli. Vær så god. Tusen takk. Hei. Ja, tusen takk for at jeg ble invitert til å komme hit. Når de sier at jeg har spesiell interesse for oss, for å forske på smerter, så vil jeg vel si at jeg har spesiell interesse for å forske på psoriasis artritt, og da er jo smerter uansett et veldig sentralt begrep der. Og i tillegg så har nok psoriasis vært en sånn tilstand som har vært vanskeligere å påvise enn en del av de andre leddgikstilstandene. Så det er nok mange som har fått gå med smerter uten å få et effektiv behandling, i alle fall historisk. Så det er det jo et mer vesentlig moment. Jeg skal da snakke noe om psykiske plager ved psoriasis artritt, og spørsmålet mitt er mer enn smerte. Bare veldig kort, jeg tror jo veldig mange her vet det, men kort oppsummert så er jo psoriasis artritt en betennelsessykdom som kan affisere ledd, sener, senefester og rygg. Og det varierer veldig hvordan det ser ut fra pasient til pasient, og nesten alle som får diagnoser. Alle som får diagnosen har enten et nært familiemedlem eller har psoriasis selv. Men så videre til da psykiske plager. Det er ganske hyppig ved psoriasis artritt. Som vi har vært inne på allerede i denne sesjonen, så er det jo mye spørreskjema og sånt der, som blir brukt i diagnose, så jeg tror en skal ta liksom akkurat de nøyaktige tallene med en klypesalt, men at det er et vesentlig problem, det er det ingen tvil om, og det fører til nedsatt livskvalitet. Så er det jo sånn at en da har studert både psoriasis uten artritt og psoriasis med artritt, og funnet denne sammenhengen med depresjon. Og i denne ene studien her, som også har for så vidt vært sett i andre studier også, så var det sånn at de som hadde psoriasis uten artritt hadde 23% forekomst av depresjon, mens de med psoriasis artritt hadde 33%.
Så hva er da grunnen til at de har så mye mer de med psoriasis artritt? Og det prøvde de å finne ut av de dataene, da, se hva var forskjellene på disse pasientene som kunne forklare denne økte forekomsten. Og det de kom frem til var at hele denne forskjellen kunne forklares ved smerte. At det var smertene som førte til den økte forekomsten av depresjon. Og det jeg egentlig skal snakke om nå, spørsmålet var jo, er ikke dette mer enn smerte, var det jeg hadde sagt her, men nå ser vi det at jeg mener jo at dette er en grov forenkling av et veldig komplekst problem. Men først må vi snakke om smerte. Dette som står her oppe, det er definisjonen på smerte. Altså det er en ubehagelig sensorisk og emosjonell opplevelse. Da er det jo både følelser som en kan kjenne på kroppen, og det emosjonelle. Så egentlig er jo det norske ordet følelse egentlig veldig godt. Og det er forbundet med, eller opplevd forbundet med, vevskade. Ikke bare en faktisk vevskade, men en potensiell vevskade, altså en skade på kroppen. Og kanskje det viktigste ordet her er at det er en opplevelse. Det er alltid subjektivt. Du kan ikke måle smerte. Smerten er den opplevelsen som den som har smerten har. Dette her er den typiske tanken vi har om smerte. Jeg har valgt å kalle det vevsmerte, mens det finnes mange ord en kan bruke på det. Det er fancy ordet nosiseptiv smerte. Det er jo det vi alle kjenner til. Du får en smertestimuli, for eksempel noe veldig varmt, mot for eksempel hånda di. Da går det et signal inn til først ryggmargen. Der kan det skje en ryggmargsrefleks, en faktisk helt ordentlig ryggmargsrefleks, som trekker hånda til seg. Det skjer uten at hjernen er koblet på i det hele tatt. Og så forsvinner signalet da, eller reiser signalet da opp i hjernen, og det er der smerteopplevelsen oppstår. Dette her er en form for smerte som de fleste forholder seg til på en daglig basis, og som Roald Omdal var på, dette er jo også helt grunnleggende for vår overlevelse. Vi kan ikke fungere uten å ha smerteopplevelse. Men det finnes andre former for smerte. En regner nå med at det finnes tre, nå, det er litt diskusjon, men i alle fall tre forskjellige, distinkte forskjellige typer smerte. Den neste er nervesmerte. Nå har jeg beholdt den der stjerna midt i ryggmargen der, men det er i alt nervevev, altså hjernen, spinal inn i ryggmargen og ut i alle nervene, så kan en ha nervesmerter. Det liksom klassiske eksempelet på dette er jo de som har amputert en del av kroppen, som har smerter i den delen av kroppen som ikke er der lenger, det som vi kaller fantomsmerter. Men det finnes veldig mange andre former for det. Noe annet som er typisk er de som har hatt sånn helvetesild, der de fortsetter å ha nervesmerter fra det området der de hadde utslett og plagene tidligere. Og så har vi den som kanskje er minst kjent, som er det som vi kaller neuroplastisk smerte. Jeg har prøvd å finne en god oversettelse på dette her til et mer folkelig språk, uten å lykke spesielt godt, men det er en endret smerteoppfattelse. Det skjer endringer i hjernen som endrer hvordan en opplever smerten, altså hvordan smerte prosesseres i hjernen. Dette her er en helt reell forandring som skjer i hjernen, som vi ikke har vært veldig bevisst på over veldig lang tid, men som er kommet veldig tydelig frem som en av årsakene til smerte. I leddgiktsforskning og i leddgiktsbehandling så har dette vært liksom den sentrale trekanten over lang tid. Vi har betennelse som fører til smerter og nedsatt funksjon umiddelbart. I tillegg så er det jo sånn at vedvarende betennelse i ledd eller strukturer, andre strukturer, det forårsaker skade. Og det i seg selv fører til smerter og nedsatt funksjon, som da etter hvert ikke er reversibel. Så vi har vært veldig opptatt av å behandle betennelsen tidlig for å unngå den skaden. Men det som kanskje er vel så viktig, er det at vi har funnet
ut av at det å gå med smerter over lang tid ved betennelsesaktivitet fører til at den får den endrede smerteopplevelsen i hjernen. Altså det skjer endringer i hjernen av at den går med smerter over lang tid. Så her er jo da legen og pasientene. Det er ikke tilfeldig at jeg har valgt det bildet der legen sitter nærmest betennelse og pasientene nærmest smerter og nedsatt funksjon. Det er nok ofte som det oppleves at vi som leger er veldig opptatt av den betennelsen. Og det er av den enkle grunnen at det er der verktøykassa vår er. Det er der vi er på hjemmebane og vet hva vi skal gjøre noe med. Så der føler vi oss mest komfortabelt. Så når en først kommer med en leddgiktsykdom og først får diagnosen, da, så er det jo ofte sånn at da har en påvisbar betennelse. Det fører til en sånn vevsmerte. Vi har en felles forståelse av hvordan dette går, og vi setter i gang med behandling, og kanskje til og med det er vellykka. Alt er fint, vi kommer godt overens, og alt er fint. Men hos de da, som utvikler en endret smerteopplevelse, der en ender opp med at det ikke nødvendigvis er noe betennelse som skaper den smerten, da blir det ofte mye vanskeligere. Det er litt fordi at leger har berøringsangst for de tingene som de ikke klarer å gjøre noe med. Det synes vi er vanskelig når vi ikke har noe klar og fin løsning på problemet. Og mange føler seg nok ikke trodd i en sånn setting. Og det er nok mange leger som gjør verre ved at de enten ikke tror på det, eller at de ikke klarer å formidle at de tror på det. Så hvis vi går videre da til denne her problemstillingen her. Uavhengig av hva årsaken til smerte, altså hvilken av de tre formene for smerte en har, så påvirker det depresjon. Altså det er jo det som Roald Omdal allerede har snakket om. Dette her er en slags sånt, trekant av faktorer som påvirker hverandre. Når det gjelder psykosocial påvirkning av smerter, og da har jeg valgt å ta bort depresjonen og si depresjon og angstsymptomer, for jeg tror vi kan tillate oss å si at det er veldig mange som ikke har en klinisk depresjonsdiagnose, men som fortsatt har en del av disse symptomene. Og de påvirker hverandre, smerte og depresjon og angstsymptomer. Når jeg skulle holde dette foredraget her, så finnes det jo en del forskning på hva som påvirker smertetilstander. Men, og det har jeg lest mye om opp igjennom, men jeg gikk til Elin Fjærstad, som er en av våre helsepsykologer, som lever med leddgikt selv. Og jobber spesielt med helsepsykologi hos oss da. Og spurte henne, hva er de viktigste tingene som påvirker smerteopplevelsen? Og da snakker vi alle former for smerte. Det ene er hva du har i bagasjen, hva har du med deg? Selvfølgelig er det en ting, hva har en fått utdelt av gener, og hva har du opplevd senere i livet? Det er jo stort sett det vi er et produkt av alle sammen. Men det er jo spesielt veldig traumatiske hendelser sånn, har en ganske betydelig påvirkning av hvordan smerteopplevelsen blir. I tillegg så er det hvordan du forstår smerten, altså hvilken mening tillegger du smerten. Aner du ikke hvorfor du har den? Begynte jeg på 15? Ja, ok, stoppet. Ja. Altså, hvordan forstår du smerten? For eksempel så må jeg jo si det at det påfaller mange som når de føder barn håndterer det overraskende bra. Jeg var ikke nødvendigvis en av de, men da har smerten en mening. Den har en funksjon, og noen klarer da bedre å håndtere den. Hvilke forventninger har du? Hva tror du skjer? Tror du at, vet du at jeg har hatt et lite oppbluss av leddgikten min før, det gikk veldig bra, jeg vet hva jeg skal gjøre med det, eller jeg vet hvem jeg skal kontakte for å gjøre noe med det, så er det sannsynligvis greier enn hvis du har hatt en negativ opplevelse. Hvilken kontekst er du i? Føler du deg trygg og ivaretatt der du er?
Det er veldig stor forskjell på å brekke benet på gata enn å brekke det midt inne i skogen der du er helt alene. Og hva er summen av dine belastninger? At det har veldig mye å si for hvordan en opplever smerte. Og i tillegg smertekultur, da snakker vi ikke bare om hvilket land og kulturen er fra sånn, der kan det være veldig stor forskjell i både hvordan en opplever og hvordan en uttrykker smerte. Men hvordan har du blitt møtt, for eksempel som barn, har du fått beskjed om at nei, dette er ikke noe å bry deg om, bare kom deg igjen? Eller har du blitt møtt med at nei, stakkars deg, nå må du bare legge deg ned, og du må ikke gjøre noen ting, og du må ikke... Begge grøftene kan være uheldige da. Og så er det jo det at alt dette påvirker jo også depresjon og angstsymptomer. Så dette her er en runddans av symptomer som henger sammen. Så det å si at smerte i seg selv er det eneste som øker sannsynligheten for depresjon og angstsymptomer ved psoriasis og artritt, det tror jeg ikke er noe heldig. Hva kan vi gjøre? Behandle betennelsen tidlig. Få en trygg relasjon mellom pasient og reumatolog. Samarbeide godt med dermatolog. Det syndes mye på, inkludert meg selv. Det er vanskelig å få til. Tverrfaglig tilnærming. Fysioterapi for bedre fysisk form. Ergoterapi for bedre funksjon. Psykisk helsehjelp. Noen har en behandlingstrengende psykisk tilstand. Noen trenger å jobbe med spesifikke utfordringer, som sprøyteskrekk, som gjør at de for eksempel ikke får god nok behandling. Og så er det generelle strategier for å håndtere smerter og andre utfordringer. Og så er det viktig å tilby god informasjon om sykdom og smertemekanismer. Og det er jo det jeg håper jeg kan gjøre litt av her i hvert fall. Vi er så heldige at vi er en enhet for psykiske helsetjenester i somatikken, så vi henviser en del av våre pasienter til. I tillegg så har vi lærings- og mestringssenteret vårt, der som er mer et tilbud til de fleste som lever med kronisk sykdom, som er både da reumaskolen vår, så går vi generelt på å leve med leddgikt, og så har vi da revmatisk sykdom og langvarig smerte, som er et veldig nyttig tilbud til mange. Så vet jeg ikke om jeg skal si så mye mer om oppdateringen, for jeg er godt over skjema. Så jeg vet ikke om vi bare skal gå videre. Ta den siste. Ja, det er greit. Så smerte er en betydelig bidragsyter til psykisk uhelse ved psoriasis artritt. Smerte er alltid subjektivt. Den smerten du har er den smerten det er. Og kronisk smerte uten at den finner årsak i vev er veldig vanlig, og det trenger vi å normalisere, for sånn at vi kan ha de samtalene som gjør at vi kan igangsette de tiltakene som er nyttige. Det er ikke nyttig at jeg gir betennelsesdempende medisiner hvis det ikke er betennelse der. Da må vi ha en annen innfallsvinkel. Psykosociale faktorer spiller en veldig stor rolle, og kroniske smerter trenger en tverrfaglig tilnærming i veldig hyppig grad. Takk. Sorry. Tusen takk, det går så bra. Vi har alltid tid til gode innlegg. Tusen takk. Nå skal vi over til den siste klokketimen vår, og kanskje noe av det aller viktigste vi skal få høre i dag, og det er rett og slett fra pasienter, og hvordan det faktisk er å ha opplevd dette, og hvordan det føles på kroppen og på sinnet til ulike mennesker som har hatt ulike utfordringer. Og da vil jeg bare ønske velkommen med en gang til Kenneth Vaksvik. Vær så god. Tusen takk først og fremst for at du stiller opp her i dag. Det er jo utrolig viktig for alle her, tror jeg, og for hudfeltet, og at det skal bli bedre, at man har modige pasienter som tør å stille opp. Ja. Og du fikk vel diagnosen psoriasis allerede som tenåring? Ja. Hvordan var det for en tenåringsgutt å ha hud som så annerledes ut? Nei, det var tøft. Det skal jeg være veldig ærlig på. Og så er det veldig godt å være med på sånne ting som det er, for det faller alltid noen nye brikker på plass. Ja. Ikke sant? Og spesielt det siste var veldig flott å høre på. Men som tenåring å få psoriasis, så var jo det for meg noe jeg tok veldig tungt. Jeg fikk en halsinfeksjon hvor da det brøyte ut, og det sa bare pang, og hele kroppen var tjukt med masse, unntatt heldigvis da, ansiktet og inni hender og under bein, men ellers så var jeg helt dekt. Og ja, hadde legevakt hjemme, for jeg orket egentlig ikke å leve lenger med det her. Jeg klarte ikke å få noen behandling. Eller jeg kom ikke...
apropos det, den paneldebatten var jo veldig fin da, for da følte jeg det. For jeg opplevde akkurat når jeg fikk det, så var det på en måte sendt fra oven, reportasje i lokalavisa. Vi åpnet nytt hudlegesenter i Porsgrunn. Mm. Og da var hudlege, åpnet nytt senter, kjempemoderne. Hvor jeg da tok kontakt og kom til han og fikk masse god behandling. Da hadde du allerede hatt sykdommen i flere år? Ja, ikke så veldig lenge. For jeg begynte å se en hudlege i Skien der jeg vokste opp, som hadde egentlig bare lokalbehandling å tilby. Mm. Ikke lysbehandling engang, og det var ikke noe optimalt. Nei, men også, da legevakten kom, da var det ikke for huden? Nei, det var for syken min, for at jeg taklet det ikke veldig greit å få det. Hvor ille ble det da? Nei, jeg lå i senga mi, og mora mi var bekymret og ringte legevakten da de kom hjem, og jeg husker ikke helt hva som ble resultatet av det da. Annet enn at jeg husker veldig godt den reportasjen som stod i avisa. Endelig så kommer det noen til meg. Ja. Og så da møter jeg da, også litt sånn som Kristine sa, dette med sykepleiere, helsesekretærer der, som har tid til å se deg, mm. og prate med deg, og se hele deg. Allerede den, det var jo i 7-6-7-80, allerede da så var det de gode samtalene. Så jeg vil bare rette en stor takk til alle sykepleiere og helsesekretærer som jobber der ute, og har tid til å prate med oss. For det er som ble sagt, Malin sa 10 minutter hos hudlegen. Han skal se på symptomene av huden din, gi deg resepter og den behandlingen. Men den gode samtalen, det har ikke han tid til. Det er de som gir deg bad, gir deg lysbehandling, og så videre. Mm. Så det var det jeg opplevde. Altså en veldig god oppfølging hos hudlegen i Porsgrunn. Mm. Som på en måte var der når jeg fikk det. Og hadde det ganske... jeg har alltid hatt veldig mye psoriasis frem til jeg fikk artritt. Da. Mm. Ja, for det fikk du også i tillegg senere, psoriasis-artritt. Ja, det var sånn cirka 2003. Jeg husker ikke helt om det var 2 eller 3, men... Da fikk jeg artritt. Mm, så jeg sier at jeg hadde ifra 87 til 2003, da hadde jeg en dårlig periode. Masse psoriasis, masse behandlinger, prøvd alt mulig. Mm. Neantikason, puva, lys, tang og taremel, fiskemel, Gud vet, alt du går an har jeg prøvd. Mm. Og så fikk jeg artritt. Og jeg sier litt sånn flåsete nesten at jeg var litt heldig. For da kom jeg til reumatolog, og jeg fikk ordentlig behandling. Altså biologisk behandling, som hjelper både hud og ledd. Mm. Og så ifra da til nå så har jeg hatt mange gode år, det er 20 år siden. Og jeg tror de årene de har vært ganske greie. Mm. Og så er det, apropos smerter og den biten der, og artritt da, så er det sånn kanskje at litt depresjon har vi, men vi tenker kanskje ikke over det nødvendigvis. For det er, kan det være sånn at det blir litt vanlig å ha sånne nedgangsperioder, og synes litt synd på seg selv, og være litt sånn, åh, nå har jeg vondt. Mm. Du vet det går over, men akkurat der og da så er det kanskje en sånn liten depresjon i perioder. Ja. Og så merker jeg, at jeg på en måte, jeg er veldig opptatt at det andre skal akseptere og godta, for det er viktig. Men så hadde jeg en periode hvor jeg fikk et lite utbrudd, og jeg kjente da at jeg er ikke så veldig god til å akseptere selv. Da. Jeg kan være veldig ordentlig å si til andre at det er viktig å akseptere og godta sykdommen, men jeg merker at den lille tilbakeskrittet der, det var egentlig ganske, ganske tøft, egentlig. Mm. Og det også, det gjorde, jeg syklet til jobben, og så skulle jeg prøve noen andre medisiner for en annen tilstand, som gjorde at jeg fikk utbrudd på huden, som følte at jeg orket ikke å dusje på jobben sammen med andre, fordi jeg hadde et utbrudd av huden min. Og da var jeg, det er ikke så mange år siden, nå er jeg 55, så jeg var passert 50, og likevel så får jeg den følelsen at jeg er ikke komfortabel med å vise meg fram. Mm. Det sitter, altså, det sitter så dypt, og akkurat det jeg opplevde i ungdomsårene, da. Mm. Det sitter så dypt i kroppen min, selv om jeg har hatt mange gode år, og så får jeg en sånn tilbakefall på en måte, ja. Som gjør at oi, da kjenner du på de følelsene igjen. Mm. Ja. Og på tid til tider så har det vel vært så vanskelig også at du til og med har falt ut av arbeidslivet. Hvordan var det påvirket deg?
Ja, det var jo sånn at legen ville sykemelde meg da. Ja, for du ville ikke. Nei. Så vi var enige om en kompromiss da. 50%, det kunne jeg godta. Jeg er jo veldig glad i å jobbe, og så må vi bare tilrettelegge jobben og sånn. Og så jeg var 50% sykemeldt i en periode, og så gikk det, mange av jeg kjenner til arbeidsavklaringspenger av den perioden. Og alt. Så plutselig så anner jeg over på uføretrykk 50%. Men, og litt det som hun først åpnet med, det med fravær i arbeidslivet, det kan gi stress. Det er akkurat det jeg føler på. Hvis jeg er borte fra jobben, så blir jeg stresset. Så jeg må på en måte jobbe litt. Og jeg er glad i å jobbe. Jeg er glad nå at jeg jobber 110%, vil jeg si. Ja. Ja, og jeg er veldig fornøyd med det. Og jeg kommer til å jobbe til jeg er 70. De kommer til å hive meg ut. Mm. Det er overbevist om, for at et jobb betyr mye for å mestre det. Også et smertende, da. Og den hverdags... Ja, det å ha noen diagnoser, da. Så må du ha et liv. Da var det jo på mange måter feil at du fikk den uføre stempelet, for det betyr jo en varig nedsatt arbeidsevne. Du hadde vel en arbeidsevne, men du ikke hadde helt funnet ut hvordan du skulle utnytte den. Ja, med litt annen stilling, litt endringer i livet, da, uten å trenger ikke gå inn på det nå, men gjorde noen endringer i livet som gjorde at ting falt på plass, og jeg var klar til å stå fullt ut. Ja. Det var stort tilgjøres. Ja, og noe sykemeldinger og uføre, det er ikke noe for meg, tenker jeg. Og jeg kan være litt sånn, ok, det høres, det er mange som sliter, jeg vet det. Høres ut som verdens enkleste pasient for en fastlege. Jeg vet det er mange som sliter med det, og det vet jeg, men for meg så var det ikke riktig. Og jeg prøvde det, og jeg ble stresset av det. Jeg ble en belastning for arbeidsgiver, finne riktige oppgaver, riktig jobb, riktig arbeidstid for Kenneth, for han kunne ikke sånn og sånn og sånn. Mm. Men jeg kunne det jo, hvis det bare var andre ting som lå på plass. Da. Den opplevelsen er nok mange som har. Er det noe som man blir sykere av, så er det jo å bli sykemeldt. Men det er nok ikke så mange som er så god til å sette ord på det, sånn som du er. At akkurat hvorfor det blir verre når man blir gående hjemme og føler på den, kanskje litt skyldfølelse, skamfølelse, og føle at man har en kapasitet og en mulighet som ikke blir utnyttet. Da. Men jeg brukte jo veldig mye av den restarbeidsevnen min som jeg ikke brukte på min jobb. Mm. Brukte jeg i PEF da. Mm. Mange kjente her og som vet jeg har brukt mye tid i PEF, for det ga meg veldig mye. Og det er veldig viktig, det altså for alle som får en diagnose, da, det er kunnskap til egen diagnose, det var også nevnt der. Det er kjempeviktig å vite hva det er og hva du kan gjøre. For da blir det tryggere, og det er også lettere å akseptere. Ja. Og igjen, da jeg sier til alle, det må akseptere, det er bra. Og så er jeg ikke så god til det selv, men jeg vet mye om mine egne diagnoser, og det hjelper meg veldig. Og så dette tilhørigheten til PEF, det er et samhold, det er også veldig viktig. Også. Det er å møte nye venner og sånn. Jeg husker første gangen, for han, hudlegen i Porsgrunn, han var veldig rask med å anbefale... Da heter det jo Norsk Psoriasisforbund, ungdomsavdeling. Så jeg meldte meg jo inn der, men jeg tok aldri noen initiativ, tok aldri kontakt, før jeg da fikk artritt og gjorde det i voksen alder. Og da møter jeg mange av dere her, og noen har vært med i ungdomsforeningen den gangen jeg også var ung. Og så hører alt det jeg har gått glipp av. Mm. Så fordi at jeg ikke tok skritt ut og tok kontakt den gangen, som faktisk hudlegen min anbefalte meg å gjøre, men jeg hørte ikke på den. Mm. Og det angrer jeg litt på at jeg ikke tok kontakt den gangen. Men jeg er veldig glad jeg gjorde det i voksen alder. Mm. Og jeg engasjerte meg mye, og jeg har mange gode venner i PEF. Mm. Helt på tampen, Kenneth, før vi tar en liten pause. Du har jo sett denne typen sykdom fra alle perspektiver, ser det ut som, over veldig mange tiår. Mm. Er det noen tips du sitter igjen med til de som er syke der ute? Hva skal man gjøre hvis man har det kjipt, hvis man ikke føler seg hørt, sett? Er neffer ikke kommer seg opp og ut, isolerer seg, sånn som de flaggemusene vi så. Ja. Hva skal man gjøre? Ja, det er en veldig kjip sykdom også. Du brukte ordet kjipt, og det har jeg tenkt på. Det er en veldig kjipt sykdom også. Du føler deg alene, føler ensomhet, men det er du ikke. Du er ikke alene. Så søk, ta kontakt med, og PEF er et godt sted å begynne. Mm. Det føler jeg virkelig. Undersøk, er det noen kurser, er det noen samlinger, er det noen å ringe? Vi har likemannstjenesten i PEF. Ta kontakt med en likemann,
prøv og spør, hva er det lokalt der jeg bor? Er det noen å snakke med? Du har rådgivningstjenesten i PF. Det er mange muligheter, da. Så det er det viktigste jeg tenker, det er å ta kontakt med noen andre, for du er ikke alene. Du trenger ikke å isolere deg og føle at du er eneste i verden som har denne sykdommen. Huden er kroppens største organ, og når den kollapser, så da blir du ordentlig syk. Altså. Mm. Og det er en kjip sykdom, og den er veldig synlig. Senest i dag hørte jeg noen som sa, og for det har jeg tenkt på mange ganger det også, det er mye lettere enn en usynlig sykdom. Hadde jeg bare hatt noe fibro eller noe allergier, så syns det ikke. Det har vært mye lettere å ha. Mm. Men det er jo nødvendigvis ikke det nå. Men vi blir jo en mester på å gjemme oss da. Jeg hadde hele kroppen full med psoriasis, uten at nødvendigvis noen så på det. Mm. Eller så det, fordi du blir flink til å kle deg da. Ja. Og det gikk mange år da, før jeg begynte å gå i skjorter og mørke klær. Det å gå med skjorter da. Mm. Det er et sånn veldig spesielt stoff i de skjortene, uten at alle tenker på det. For at du skal smøre deg ganske mye. Og det å gå med feite kremer eller fuktighetskremer og ta på seg skjorte, den der følelsen der, den er utrolig ubehagelig. Ja. Det er bare helt grusomt. Så hvis noen har lyst til å prøve som ikke har hudsykdom, det er å smøre seg med fuktighetskrem, med vaselin eller noe, ta på en skjorte, og så føl deg. Kjenn hvor vel du følger deg, det er helt grusomt. Mm. Så jeg brukte jo bare t-skjorter og gensere mens jeg smørte meg, og så når jeg fikk ordentlig behandling da, og jeg kunne gå i skjorter igjen, så er det nesten bare det jeg bruker. Mm. Ja, for jeg har mange år å ta igjen da. Jeg skal bruke opp de skjortene mine på en måte da. Mm. Så det å bruke skjorter og gå i ja, masse mørke klær da, sorte genser og sånt, for det kunne jeg ikke bruke, for det flatsa jo fra hår, mm. og du gikk jo hele tiden sånn, for det, du strøy jo litt da. Mm. Mm. Så det er liksom det. Søk kontakt, det er det jeg tenker. Mm. Det er alltid noen andre der som kan prate med dere. Mm. Tusen takk for at du var her, Kenneth. Takk. Da tar vi en kort benstrekk. Det er bare litt under 10 minutter denne gangen her. Bare strekk litt på beina, fyll opp med noe å drikke, og så er det raskt tilbake igjen for en avslutning her. Ok, da fortsetter vi. Så får de siste som somler litt ut i gangen finne veien inn etter hvert. Da skal vi også snakke med ny pasient, og omsider også en pårørende. En gruppe vi ikke har snakket om i det hele tatt i dag, eller snakket med, så det er på tide. Ida Cecilie og Jon. Ida Cecilie, jeg ble jo egentlig kjent med deg gjennom TV på NRK, hvor man kunne lese om din hudsykdom og hvordan det påvirket deg og familien, ikke minst. Men det var vel kanskje før du fikk hudsykdommen også at det var utfordrende, altså bare det å få en diagnose? Ja. Hvordan var det? Når begynte dette? Jeg fikk jo... Sykdommen fikk da jeg var 13 år. Mm. Jeg fikk ikke noen diagnose før jeg var 27. Ja, det er HS som er sykdommen. Ja, HS. Mm. Så den tida imellom der var jo veldig usikker da. Hva slags symptomer hadde du? Hvordan utartet dette seg? Jeg startet, som sagt, da jeg var 13 år, da fikk jeg en kul på låret. Vi skulle bort en helg. Det startet på innsida av låret, fikk en kul. Mm. Dro til lege, fikk bare beskjed om at det var en byll. Det er det jeg har fått av de fleste leger. At det er bare en byll, altså kvise. Ja. Men det er jo mye større enn en kvise. Største av alt er 8x6 cm. Det er på størrelse med en appelsin. Usikkerheten rundt det hele. Så det å få en diagnose og vite også at det er flere av oss, er også veldig behagelig å vite. Og det har kanskje ikke vært selve byllene eller det fysiske som har vært vanskeligst med å ha HS? Nei, det går jo også en del på det psykiske. Hvordan du ser deg selv da. Sånn som nå, jeg har jo kuler hele tiden. Men jeg går jo sånn kledd at folk ser jo meg ikke. Folk ser på meg som frisk. Jeg går jo på jobb, folk ser på deg som frisk, men du står kanskje med smerter hele dagen. Du føler at sånn som jeg, da kunne jeg tenkt meg kanskje hatt på meg en rosa genser i dag. Men jeg kan jo ikke det, på grunn av hodet mitt. For da føler jeg at da ser folk at du ser sykdommen min da. Du tør ikke, du gjemmer det. Rett og slett.
Vi sitter så sterkt at selv på en arena som dette, hvor det er veldig lite fordommer, vil jeg tro, så er det fortsatt sånn at det er vanskelig å vise seg som den man er. Ja, i mange tilfeller. Hvordan er det som ektemann i dette å se? Altså, jeg har jo, slik jeg har sett det, så hun har jo vært veldig ærlig fra børjan av hvordan dette har vært med bilder og sånt som kommer frem. Og så det er jo egentlig bare, jeg må jo bare akseptere det sånn som det er. Så nei, det, og så ser vi jo en del på det fysiske da, sånn som fra, men det går veldig fra dag til dag. Ene dagen kan det være veldig bra, andre dagen er det veldig dårlig. Men hun er veldig flink til å si fra til meg, men igjen som generelt katter da, for å si det sånn, de er veldig flinke til å skjule smerte da. Så det er ikke alt jeg tror jeg får innblikk i. Hvordan er det å fungere som trebarnsmor oppi dette? Det er jo tre relativt små, som jeg vil tro trenger ofte at mamma er 24-700% i stedet, fysisk og psykisk og styrke og alt som er. Det er tøft. Jeg er ærlig med barna mine. Jeg har vist dem kuler. Alt fra utbrudd og til og med da jeg har operert. For jeg har jo vært gjennom en operasjon. Jeg skulle gjerne ha hatt en mer deltakelse. Jeg prøver så godt jeg kan. Noen ganger så du prøver på en måte å bite i deg smerten og være til stede allikevel. Men du sitter jo og har vondt. Du kan grine når du legger om kvelden. Men jeg synes veldig synd på ungene mine, for mange ganger jeg skulle ønske jeg kunne vært mer til stede da. Minste min er 5,5 år. Det er fortsatt ting hun trenger hjelp med. Men som jeg kanskje vet at det klarer jeg ikke. Og det er ganske vondt. Vi har vært der hvor før da mannen min jobbet turnus. Jeg var hjemme alene med datteren min. Da var hun bare et par måneder. Jeg skulle løfte den opp av vogna og klarte ikke å være hjemme alene. Så jeg måtte ringe til familien og få dem til å komme og løfte datteren min opp av vogna. For jeg klarte ikke å løfte datteren min på et par måneder. Så det går jo utover dem, med at også jeg er syk da. Så ja nei, men som sagt, jeg har vært åpen med dem hele veien. Det har jeg vært, for jeg synes det er viktig. Føler du at du har fått god behandling da? Du sier operasjoner, det er kanskje det som er den viktigste fysiske delen. Får du tilgang til helsevesenet fysisk? Får du tilgang for psykisk helsehjelp? Altså innenfor psykiske så har jeg ikke fått noen ting. Jeg har jo vært igjennom, som sagt, operasjon og medisiner. Jeg har jo fått den hjelpen jeg har trengt, men kanskje skulle trengt litt til. Nå er det jo sånn at vi som ikke bor i Oslo, da, nå er det jo sånn at ikke vi egentlig kan komme til sykehus her i Oslo, hvor vi må på lokalsykehuset vårt, hvor ikke de har tilrekkelig kompensasjon på ting når det gjelder min sykdom, da. Sånn som der oppe hvor jeg bor, så er det ikke mange leger som vet. Hvis jeg kommer inn og sier at jeg har HS, så er det mange leger som sier, hva er det? Det er jo litt tøft i tider, at de ikke har kunnskap nok rundt. Derfor er jeg veldig, veldig åpen om sykdommen min for å få det frem. Når det gjelder generelt, det er mange som kanskje har det. Sånn som jeg gikk i mange år før jeg kom meg til lege, med å fortelle sykdommen, eller hva jeg hadde, og da til slutt fikk jeg en diagnose. Det var veldig mange år imellom da jeg ikke visste hva som feilte meg da. Og når det ikke er så mye i helsevesenet, så blir kanskje du den viktigste. Så du blir både partner og psykolog og bestevenn og alt. Jeg har jo fått en tydelig innføring nå da, i hva det er for noe å ha HVS. Ja. For jeg hadde jo aldri hørt om den sykdommen før jeg traff henne da. Og enda så var jo vi sammen i mange år, før vi det hele tatt ble stilt et navn på den sykdommen. For vi så jo at det kallet en slags psoriasis-sykdom, om du vil. Altså, men så viser det seg at, ta for eksempel en kvise, den popper du, og så blir den borte. Men her, hvis du popper den her, så går det en liten stund, og så er den tilbake igjen, liksom. Så du skjønner jo at det er en kronisk sykdom. Så da vi var på Rikshospitalet, plutselig fikk vi et navn på det som het HS, da. Da var det masse brosjyrer og sånne ting som hang på. Men det er liksom, det var Rikshospitalet da, Kongsvinger, de vet jo ikke hva det er for noe. Nei, selv om de også har den samme utdannelsen, holdt jeg på. Ja, i teorien så skal vel de fleste ha det, regner jeg med.
Hvordan er det for deg da å ha disse støttespillerne? Hadde det gått an å ha HS uten ektemann, venner? Nei. Det har vært tøft i tider. Men det er som jeg har vært den snilleste mann som har vært der. Han ønsker ikke å se utbrudd og sånne ting, og det respekterer jeg. Men har jeg vondt, så sammen med barna også, har jeg vondt, så er de der. Med familie, alle støtter meg og hjelper meg. Så jeg har vært veldig heldig med å ha dem. Mm. Så sier du at noen ganger så er det så vanskelig at det går ut over veldig grunnleggende ting, for eksempel arbeidslivet. Mm. Hvordan er relasjonen med NAV da? Vet de hva HS er for noe? Vet de hvordan det påvirker psyken og kroppen og arbeidsevnen? Nei, jeg gikk jo her, det er 5 år siden siden. Så ble det søkt om arbeidsavklaringspenger og ble avslått. Hvor jeg fikk beskjed på det av NAV at jeg hadde bare kviser. Ja. Så jeg gikk jo nesten et halvt år uten å få noe hjelp fra NAV eller noen ting. Som nå er litt morsomt med tanken på at etter uka så har jeg antageligvis ikke mer penger støtte fra NAV. På grunn av at det er såpass lang ventetid at jeg har vært gjennom en operasjon, det var i april i fjor. Jeg står på venteliste på flere operasjoner på NAV-HS. Men da mener de at jeg har vært for lenge på arbeidsavklaringspenger, at de burde kutte pengene mine til uka. Faktisk. Ja. Det er til tross for at du har en diagnose og har disse symptomene, da, som kanskje er smerter. Og... Mm. Jeg har vært åpen med NAV hele veien. Både med, hvis jeg har vært i diagnose, eller jeg har hatt en samtale med sykehus, leger. Jeg har vært åpen med at jeg var på TV-en i april. Jeg var i Dagbladet nå for noen uker siden, angående sykdommen min. Jeg informerer dem hele tiden, med tanken på at de skal få et lite innblikk i hverdagen min. Men er følelsen at de ikke ser deg i det hele tatt? Da? De ser bare bilder og tenker at det er overkommelig, men så ser de ikke hva egentlig de bildene betyr for deg og din evne? Mm. Det er som å si, de føler ikke at de skjønner det. Skjønner smerte, hvor smerten er en, da. Mm. Og det tror jeg det er mange som beskriver med litt, både litt usynlige sykdommer, symptomer og sjeldnere tilstander. Mm. Nei, så det er jo sånn som Kenneth nevnte i stad. Vi hadde en samtale under frokosten her tidlig, hvor jeg også sa det at hadde jeg hatt en synlig sykdom, så hadde det kanskje vært lettere for folk å forstå. Men jeg kan kle meg, så kan folk se at jeg er syk. Men hvorfor skal jeg måtte kunne kle meg for at folk skal skjønne at jeg er syk? Hvis jeg forteller at jeg har en diagnose, så vet jo ikke folk hva det er. Nei. Hvordan er hverdagen oppi dette her da? Hvordan er det å liksom balansere bare det vanlige kaoset som er 3 barn og jobb og strømpriser og liksom de vanlige tingene? Vi får jo til å gå rundt på et vis, kan du si. Men det er som sagt at det er sånn som... For mitt vedkommende, nå har jeg vært veldig ærlig med min arbeidsleder om hvordan sykdom kona har. Og han har jo vært veldig forståelsesfull på det. Og jeg har bare fått beskjed om at hvis det er noe som skal skje hjemme med angående sykdom, så må jeg bare steppe opp. Og da var vi jo så heldige, så Ida fikk jo være med på NRK her. Og da ble det også laget en artikkel. Da tok jeg NRK-artikkelen og postet den på en link til han, og da gikk han inn og leste, og tok det 10 minutter, så ringer han meg og spør liksom, det ble en veldig nysgjerrig på den sykdommen, og hva slags oppfølging det vil bli i fremtiden med det. Og så overfor min leder i hvert fall, så er dette veldig viktig da, å følge med på. Så fri fra jobb og sånn til oppfølging av det, det er jo ikke noe problem. Så han er veldig forståelsesfull på det. Han hadde heller aldri hørt om den sykdommen før, så... Men det er klart... Med barn og alt som skal skje, så noen ganger kan Ida være med, for eksempel, ta for eksempel en fotballkamp, til andre ganger kan jeg ikke være med, liksom. Men mye av farsrollen, da, den faller jo veldig naturlig også, samtidig. Men det er klart at kanskje noen ganger må jeg alltid ta opp vasken, og andre ganger må alltid jeg støvsuge, vaske, sånne type ting, da. Huslige oppgaver kan hende jeg enkelte ganger kan få mye av selv, og så er det arbeidsdager hvor vi jobber sammen, og tar oss av det sammen, så det er fra dag til dag. Mm. Så høres det ut som om dere har en slags bevisbyrde på dere, og for hele resten av verden, at man må hele tiden bevise at man faktisk er syk, at man har en tilstand man ikke ønsker å ha. Mm. Ja. Men at ikke man bare kan bli ferdig med den delen, hvertfall. Jeg er jo der at jeg har jo tatt bilder på min telefon.
For hvis jeg prater med noen som jeg ikke vet hvem er, så spør de hvilken sykdom jeg har, og jeg forteller at jeg har HS. Og så får de spørsmålet, hva er det? Jo, jeg kan gå inn og google, men jeg synes det er lettere å ta telefon, så her har du meg. Vel å merke, jeg viser jo ikke overalt hvor jeg har en, men der hvor jeg føler at jeg kan vise, da. For at folk skal forstå. Liksom, jeg pratet med en senest i går på arbeidsplassen hans, hvor han begynte å spørre meg sånn, i forhold til operasjon og sånne ting. Jeg tok frem bilder fra den dagen jeg ble operert, hvordan jeg ser ut i dag. Og han ga seg over. For han vet jo heller ikke hva det går utover, eller hva det er for noe. Men han fikk litt bakover seg på hvordan hverdagen min er. For det er som å si, jeg ser jo frisk ut ellers. Men det er jo dager jeg ikke har lyst til å gå ut blant folk, for du har vondt. Eller, men jeg må jo opp. Jeg har jo unger som må opp. Barnehage, skole. Du må bare bite tennene sammen og dra. Går dette utover relasjonen også da? Får dere noe tid til å være kjærester på en måte opp i alt dette? Ja, det må jeg absolutt si at vi har et veldig flott forhold sånn. Ja. Det er ikke noe å si noe på. Vi er mann og kone, vi, så det... Jeg håper det er det. Ja. Det er i hvert fall godt å høre. Ja, ja, ja. Så det, sånn sett så er det veldig, veldig bra det da. Men det tror jeg hjelper med at vi er åpne. Absolutt, vi ser veldig mye fra venner og familie, og de kjente, de forstår veldig godt, men det virker som det er verre å trenge gjennom til det offentlige. Mm. Tusen, tusen takk for at dere var her og delte så åpent. Takk. Takk for det. Takk, takk. Aller siste post på dagens program, det er rett og slett lansering av PEF sin nye kampanje, som heter Real Skin, eller ekte hud da, på norsk. Og da skal jeg overlate ordet tilbake til Malin og kommunikasjonsansvarlig i PEF. Elfrid, vær så god. Eldre heter jeg. Skal jeg stå der? Ja. Hei. Hei. Apropos åpenhet, nå skal jeg bare... Klarte jeg det? Ja. Den var der. Så skal vi videre. Siden navnet nå er avslørt, så tenker jeg at det kan bare la det stå der. Ja. Apropos åpenhet og mangfold, så tenkte vi at vi skulle fortsette litt på det da. Alle sier jo at mangfold er bra, vi digger mangfold og sånn. Og at, så ser vi jo at åpenheten, den blomstrer på sosiale medier, ikke sant, Malin? Mhm. Men inkluderer denne åpenheten hudsykdommer? Når personer med hudsykdommer får negative kommentarer på bilder de deler av seg selv i sosiale medier, så kan man jo begynne å lure, ikke sant? Og derfor har vi i Psoriasis og Eksemforbundet, PEF og PEF-ung, tenkt å gjøre noe med dette. Derfor har vi laget en kampanje, for vi vil inspirere til en motkultur, til utseendepress og alle disse bildene av plettfri hud og perfekt hud på sosiale medier. Og det skal vi da gjøre ved å legge ut bilder og videosnutter for å vise da at det går an å ha utslett, og det går helt greit, eller noe annet. Så vi ønsker da å inspirere, ikke sant? Fordi... Vi vil at folk skal legge ut bilder av seg selv og vise at det går an å merke, det går an å utslett eller noe annet. For det handler jo egentlig bare om å leve livet som vi er. Ja, det skal være plass til alle på sosiale medier også. Og det skal være plass til alle typer hud. Så i løpet av kort tid så kommer disse bildene på sosiale medier. Kort må vi jo si at målgruppen er personer i alderen 13-25 år. De fleste er kanskje ikke i den målgruppen her nå, men det gjør ingenting. Inkluderer alle. Vi inkluderer alle, fordi altså, vi kommer til å legge ut disse bildene og videosnuttene på TikTok og Snapchat, og det er kanskje mange av dere som er der. Men for oss gamlingene så skal vi også gi noe til oss, og da skal vi også legge ut på Facebook og Instagram. Ja, men da først må vi også, eller videre med det, har vi lyst til å introdusere en som har laget en video til oss. Det er en amerikansk kvinne som heter Jasmine Ivana Espy. Hun har HS, apropos HS, og hun er da en talskvinne for HS i sosiale medier. Så hun har laget en liten film til oss og kampanjen vår.
Så nå skal jeg se om alt går greit. My name is Jasmine Ivana Espy, and I am a hidradenitis suppurativa advocate and a nonprofit founder in the HS community. A big reason why I became a HS advocate was because I got diagnosed with HS when I was in high school, but I developed it when I was in middle school. This is actually the hidradenitis at its best. It was a lot worse about 6 years ago. When I was young, I didn't know what was happening to my body, so I couldn't articulate my experience. There I was at the beginning of womanhood, and I had lesions and pus and blood and open wounds all over my body. I felt severely, painfully alone. So I knew some way, somehow, I had to not only tell my story, but also make sure nobody else felt like I did. It wasn't until I was an undergrad that I was able to get online, specifically Facebook, and start finding people who were just like me. When I found my community, I felt like I didn't have to hide anymore, and I felt so relieved. Slowly but surely, I started publishing articles about my experience. I started posting on social media about my story, and I even produced and directed and wrote a documentary on Black women living with HS. It's not out just yet, but it will be. I started that journey in 2017, and 7 years later, I've had the opportunity of traveling the world. I've been to Paris, virtually to Dubai and Hong Kong. I've been to Seattle, the UK, talking about my experience and helping other patients talk about their experiences. I not only advocate for patients and people living with HS online, but I also work with pharmaceutical companies to make sure that the drugs that are coming out for HS patients are equitable and accessible, and that clinical trials have the patient or the person in mind. While this journey with HS was no easy feat, I honestly would have it no other way, because I get to affect thousands, even millions of people just like you. When I take pictures of my body and see my scars, I'm showing myself and telling myself that I don't have to be afraid to be who I am authentically. I'm more than this thing that happens to me. I'm more than my trauma. My name is Jasmine Ivana Espy, and I was diagnosed with hidradenitis suppurativa when I was in sixth grade. Dette er en flott kvinne, ikke sant? Bare for å, skal vi se om jeg får det til dette. Ja, vi har jo lyst til å vise litt hva vi kommer til å fronte i sosiale medier. Så dette er på en måte eksempler på hva vi tenker, noe av det vi kommer til å gjøre. At vi har eksperimentert med litt filter og sånn. Vi synes det er litt artig da. Så følg med da. En liten ting som jeg leste nettopp, bare, vi skal snakke litt om dette her, men jeg skal bare si en ting som var interessant i denne forbindelse, fordi om HS så var det nylig presenterte en undersøkelse, en studie på den internasjonale dermatologi- og venerologikongressen, EADV, som det har vært snakket om tidligere i dag. Og der ble blant annet konsekvensen av å leve med HS undersøkt. Og det var 77% av disse HS-pasientene som deltok i denne studien, sa at de følte seg stigmatisert på grunn av sykdommen. Over halvparten av dem unngikk ofte å ta selfies, og det er noe vi synes var interessant. Ikke sant, Malin? Så da har jeg lyst til å snakke med Malin, som er på en måte vår, kan vi kalle deg skinfluencer? Ja. For PFUNG og PF, egentlig litt. Og så, hvilke erfaringer har du gjort deg? Du deler jo mye bilder og ja, videosnutter og sånn av deg selv i sosiale medier. Ja. Hvilke erfaringer sitter du igjen med? Det er veldig varierende. Nå i nyere tider så har jeg litt mer positive tilbakemeldinger. Mange som snakker til meg litt mer med likestilling, altså som en like person. Men det tar aldri slutt den negative kommentarene. Sånn som når jeg først begynte å vise mye av min psoriasis da, og snakke mye om det, helt sånn som det er. Gå mer sånn når jeg filmer meg selv, eller er på Snapchat-kontoer og snakker om meg og mitt og min sykdom og hvordan min dag er, så er jo det at de får ofte tilbakemeldinger. Enten så skriver de direkte anonymt til meg, eller så får de tilbakemeldinger de jeg har vært hos, at kan dere slutte å la hun få lov å snappe på denne kanalen her og vise disse ekle sårene?
Du har fått så direkte kommentarer på det. Hvordan unngår det? Hva gjør det med deg, det? Jeg er litt sånn pedia mi, så jeg viser mer. Jeg gir mer tilbake. Så da får de se mer av meg. Da viser jeg mer. Da går jeg mer med t-skjorter, mer med shorts, mer med bevisst vise mer, bevisst filme mer. For jeg skal ikke ha at noen kan komme her og si sånne ting om meg, med noe som jeg ikke kan gjøre noe med. Det bare er der. Det er like normalt som om noen ikke har det. Mm. Og det er det mitt mål er, da. Og det er mitt ønske også, at det skal være like perfekt og uperfekt som å ikke ha det. Altså, det skal være like normalt som å ha det og ikke ha det. Så da får de mer av det. Da får de få mer. Bra. Ja. Vi har jo, så vidt jeg har skjønt, så er det... Da er ikke jeg på alle kanaler, så jeg kan ikke si at jeg er helt sikker på det, men jeg har skjønt at det er mange som deler sine historier når det gjelder psykisk sykdom, mm. psykiske utfordringer og alt i den gata der, som vi har snakket mye om i dag, da, i og med at det handler om psyken mye. Så kan man kanskje få inntrykk av at ikke det gjelder... Eller gjelder det også hudsykdommer? Er det nesten enklere å ha en psykisk sykdom å dele enn en hudsykdom? Det er interessant. Ja, jeg har jo psykisk diagnose. Jeg har både ADHD, hatt slett med depresjon og angst. Og mye lettere å snakke om det på plenum, og hvor mye mer varme klemmer du får tilbake igjen, enn hvis jeg viser sårene mine, eller går i t-skjorte, for eksempel. Og snakker om åpent om psoriasis, viser bilder om det, forklarer hva det er, hva er en psoriasis, hva er en hudsykdom. Hvorfor tror du det er så, egentlig? Jeg har en teori på at det psykiske kan ikke du se. Det er bare en personlighet som du skaper på en måte, litt rundt din psykisk helse. Da. Enn det at du faktisk kan se dette her, og faktisk gi en mening på det. Så blir det en litt sånn avstøtning fra folk. Du vet ikke hva det er, det er fremmed, men det psykiske ser du ikke. Så det kan ikke du håndtere på en måte. Gjør noe mer særlig. Så det er lettere. Ja. Du har jo forskjellige kontor, og jeg har ikke helt oversikt over hvor mange kontor du har, altså, det må jeg bare innrømme, men du, du deler jo som PF Ung nestleder, du deler jo også som hudterapeut, også som Malin, ikke sant? Yes. Også. Hvordan jonglerer du dette her, da? Hvor skal du bort? Nei, jeg har mer, på psoriasiskontoret min, så er det mer meg, min hverdag, min sykdom, hvordan, alt fra ingenting, men jeg vil også være en informasjonsplattform for oss som ikke er leger og dødelige, da. Det skal være like normalt, normaliseres. Men jeg er jo også på en annen konto som heter Flere fasonger, som er med både positivt i alle kropper er bra kropper, alle farger fasonger er perfekt som det er. Og da passer mitt i blinket for meg med psoriasis også, og normalisere det. Og så er jo det også hudpleiekonto, men det er mer jobb, snakke, tips, triks, liksom mer produkter, eller mer veiledning da, innenfor behandling. Ja. Er det noe vi gamlinger kan gjøre for å gjøre det lett for folk å dele om sine hudsykdommer i sosiale medier? Det er ikke på gamlingene i PEF, liksom PEF, og så tenker jeg også på for så vidt PEF også, det er ikke gamle da. At man ikke bevisst gjemmer seg. At man ikke bevisst tar på seg den hvitskjorten, eller tar på seg den armen som dekker mest. At er det fint å være ute, har du det egentlig bra, så gå med det du vil. Enn at man skal bevisst bare trekke seg ned når man møter folk. Og gjemme det, for det vises på bilder, det vises på alt. Jeg vil heller, det er mye finere å se bevis på et bilde, at du sitter med familien og viser armene dine og holder rundt dem, eller at du er bevisst på bilder, gjemmer de vekk. Jeg må jo spørre også, det er vel greit å ikke dele noe om hudsykdommen, selv om man har hudsykdom i sosiale medier? Ja, du deler det du er komfortabel med. Men jeg har lyst til å være den stemmen, for jeg trengte den stemmen når jeg var liten.